Og så må man ikke bedrive med den der forhåndsdømmingen. Altså, jeg har lest om han i avisa, altså han er sikkert sånn. Og, altså folk blir så påvirket av det mediebildet. Det er helt sykt. Helt sykt. Akkurat som min egen konflikt med fotballforbundet, så var jeg helt idiot. Et halvt år. Alle synes jeg var den største tullingen, alle som aldri ga meg, og ja. Elden og saksøking, og du ødelegger omdømmet ditt, og du kommer til å ødelegge livet ditt, og du må gi deg. Og... Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Svein Erik Edvardsen. Tusen takk. Hamar-gutt. Hamar-gutt. Av verste sort. Ja, født i Oslo i 1979, men bodde i Hamar alle år etter det, med unntak av de fire siste årene hvor jeg bodde på Kongsvinger. Som vi pratet innledningsvis på her, du er en sånn, det er ikke noe mellomsikt på deg. Enten så elsker folk deg, eller så hater de deg. Ja, det synes jeg er bra. Det er liksom som en fotballklubb, at hvis du er likegyldig, så er det ikke noe morsomt. Nei. Men du har helt rett i det selvfølgelig. Jeg tror det er ganske få som er likegyldig til Svein-Erik Edvardsen, men så er det mange som ikke syns noe om Svein-Erik Edvardsen, og så er det mange som heldigvis syns noe om Svein-Erik Edvardsen, så jeg lever godt med det. Ja, hvordan er det forholdet seg til det? Sånn, altså, du blir jo dømt i veldig stor grad av hva som kommer fram i media og de sakene du har vært involvert i. Det må jo være litt sånn slitsomt på privatfronten, kanskje? Føler du deg misforstått? Nei, egentlig ikke. Men det er klart at jeg begynte å dømme både fotball og ishockey da jeg var 14 år, og det er jo i utgangspunktet et utskjelt yrke. Og det som gjorde at jeg begynte å dømme var jo på grunn av penger, egentlig. Du fikk jo 70 kroner for å dømme en kamp opp i Ankerskogen, og når du dømte 10 kamper i løpet av en helg, så ble det 700 kroner da. Ja. Og så dømte du både hockey og fotball, så ble det jo 1400. Så det var egentlig penger som gjorde at jeg begynte å dømme, og det er klart at det er et utskjelt yrke, som sagt. Og i tillegg så har jeg jo hatt og har profilerte siviljobber i tillegg til det å være dommer, og det medfører at du får litt sånn dobbelt dose. Og om ikke det skulle være nok, så har jeg aldri vært en A4 person, hverken utseendemessig eller måten jeg har fremstått på. Og da medfører det jo at du får en del motstandere og en del gode venner. Ja, det synes jeg er litt, altså, det er jo veldig spennende da, med sånn type kontraster. Men altså, du var født i 79 i Oslo, og flyttet opp til Hamar etter hvert. Der en beta jeg lurer litt på med deg, hvordan, med skole og så videre. Og vi pratet altså i 79, når du ikke har helt samme hud og øyfarge som alle andre, så var det litt andre tider enn nå i 2019, og i hvert fall hvis du da har vært å bli dommer opp i det hele da. Ja, det er riktig. Jeg ble som sagt født i Oslo i 79, og da jeg var to år så flyttet vi til Hamar med mora mi, og bestemora mi ble som en far for meg, for jeg har aldri sett faren min. Da jeg kom til Hamar, så etter hvert når skolen startet, så var det Presterud barneskole, og så gikk Presterud, ja. Og så gikk jo da ferden videre til Ajer ungdomsskole, og så gikk ferden videre til Ajer videregående skole. Og etter russetida så var jo tanken å gå mer i skole, men vi måtte jo naturligvis gjennomføre førstegangstjenesten. Og da var jeg en måned på Jørstadmoen i rekrutperioden, og så samlet jeg jo alle attester som det var mulig å samle fra norsk idrett. Og jeg fikk jo attest både fra fotballpresidenten, hockeypresidenten og idrettspresidenten den gangen. Det virket jo som norsk idrett stoppet opp hvis ikke jeg havnet på vernepliktsverket. Men det gjorde jeg jo. Så jeg hadde kontortjeneste i de 11 siste månedene av militærtjenesten, og da kunne jeg dømme samtidig som jeg var i militæret. Så da var en av sjefene, Reidar Melhus, og han var ingen som kødda med han da. Det er ikke så mange som gjør det nå, eller kanskje, men han har jeg fortsatt god dialog med, og veldig god venn. Og det er klart, uten han så hadde jeg vel ikke fått fyr på dommerkarriere da jeg var 18-19 år. Så det er mange som har hjulpet meg på veien, og som har vært veldig viktig for meg. Og det er klart at jeg gjorde det så godt jeg kunne på vernepliktsverket. Jeg sto og arkiverte P-mapper til krampa tok meg. Selv om enkelte andre syntes det var mest ålreit å spille kabal, så gjorde ikke jeg det. Nei. For jeg syntes det var så ålreit å være der. Jeg tenkte at alternativet Edvardsen er Skjold garnison, liksom. Ja, ja, ja. Da er vernepliktsverket veldig greit, altså. Det er det helt kult. Og så skulle jeg gå mer i skole etter det da, men sånn ble det ikke, for da fikk jeg fast jobb i ishockeyforbundet. Så jobbet jeg i ishockeyforbundet fra 1999 til 2005, i 6 år. Og da jobbet du med hva? Da jobbet jeg med dommerrekruttering og utvikling, unge dommere, og så jobbet jeg med arrangement og marked, så det var egentlig dommere, marked og arrangement som var jobben min i hockeyforbundet fra 1999. Ganske spredt spekter da? Spredt spekter, det ble naturligvis spisset seg etter hvert, så jeg var jo dommersjef de to siste årene, og
Da jeg var etter de 6 årene i Hockeyforbundet, fra 1999 til 2005, så ble jeg daglig leder i norsk topphockey. Mm-hmm. Da var jeg der i 2006, 7 og 8. Og da var vi med, og det var ikke bare min fortjeneste, men det var mange som jobbet for det, og da fikk vi på plass den første TV-avtalen med Viasat den gangen, som gikk under brandet SportN. Ok. Og så fikk vi også signert en avtale med UPC, som heter UPC-ligan. Og den avtalen, den løper den dag i dag, og nå heter det Get naturligvis. Ja. For UPC bytta navn til Get da. Ja. Så jeg jobbet med ishockey fra 1999 til 2008, og så hadde jeg en liten ryddejobb i Storhamar håndball, et års tid, og så jobbet jeg 3 år i Manpower, og så hadde jeg ryddejobb i Storhamar hockey og Lørenskog hockey, da hadde jeg permisjon i Manpower. Ja. Det var veldig lurt å ha permisjon da, fordi at Storhamar hadde jo 10 millioner gjeld, som daværende styreleder Erik Kristiansen og jeg tok grep om. Ja. Og da den ryddejobben på Hamar var ferdig, så skulle jeg tilbake igjen til Manpower, men da ringte Lørenskog, og i Lørenskog så var det ikke penger som var problemet, der var det administrasjon og ja, alt det administrative rundt det kontraktuelle og det formelle egentlig. Så det var også en hyggelig reise, og så fikk jeg tilbud om å jobbe i fotbollforbundet. Mm. Det var en livslang drøm som gikk i oppfyllelse for meg, og parallelt med alt dette her så dømte jeg fotboll hele tiden, og så dømte jeg hockey frem til 2007. Men da jeg ble FIFA-dommer i fotboll i 2007 i veldig ung alder, så la jeg opp som hockeydommer, for døgn hadde bare 24 timer. Ja. Og så sivile jobben i fotballforbundet, det gikk utmerket i både 14, 15 og 16, og så ble det et helvete i 17, som alle sikkert har fått med seg. Så endte det med at de sparket meg ut, og så saksøkte vi dem, og så ville de ikke møte Jon Christian Elden og meg i retten, så da betalte de en del penger som sikkert de fleste har fått med seg i media. Og du skal ha mer nå, skal du ikke? Ja, vi har i hvert fall varslet et søksmål på 7,2, og det henger jo sammen med at det er inngått to forlik. Det ene er jo et dommerforlik som er inngått i 2017. Okay. Det andre er et seksjonslederforlik, for jeg var jo sivilt ansatt der i tillegg til å være dommer. Så jeg hadde to roller, så fotballforbundet kjøpte seg ut av begge. Ja. Når det gjelder den sivile jobben, så den tvisten avsluttet, den er det ikke noe diskusjon rundt. Når det gjelder dommerkonflikten, så hvor det blir inngått et dommerforlik, så det er jo kjente tall fra media, hvor fotballforbundet betalte over 1 million. Mm. For det ene forliket, og så kommer det andre i tillegg. Så det er klart at, men i det dommerforliket, så står det jo at fotballforbundet har forpliktet seg til å tilrettelegge for min tilbakekomst som dommer ved å skape arenaer. Og det har de jo på godt norsk ikke brydd seg noe om. Mm. Så vi mener jo at de har brutt det dommerforliket, for de har aldri inkludert meg. De har ekskludert meg uten grunn, mener vi. Jeg har plettfri vandel såvel innen idretten som i det sivile. Jeg har fått av parkeringsbot, men det kommer ikke på rullebladet. Så jeg har plettfri vandel overalt, så det eneste jeg har i ryggsekken er to forlik som fotballforbundet har betalt masse penger for. Ja. Og så har jo avtalen vært hele tiden at de skal tilrettelegge for at jeg skal komme tilbake igjen, eller skape arenaer, da, som det så fint heter. Men hva begynte jeg å bråke om først? Hvorfor hevde de det ut? Nei, det begynte med at vi diskuterte hvilke assistentdommere jeg skulle ha med meg i sesongen 2017. Da var jeg rangert som nummer 2 i Norge av FIFA og UEFA. Og da tok jo jeg for gitt at jeg skulle velge assistentdommere som nummer 2, ja, som har vært praksis i 30 år. Ja. Men så fikk jeg plutselig beskjed om at jeg skulle velge assistentdommere som nummer 4. Og da jeg spurte hvorfor skal jeg velge som nummer 4 når jeg rangert som nummer 2, hvorfor har den praksisen blitt endret? Da svarte dommersjef Terje Haugat, som dommersjef bestemmer jeg at det er sånn. Okay. Så jeg synes det var et jævlig dårlig svar. Ja. Men jeg pustet da 10 ganger og gikk ut, og klarte å beholde roen da. 10 eller 9? Nei, 12 kanskje. Ja. Og så gikk det en uke, og så kom det oversikt over hvem som skulle ha mentorer, for alle FIFA-dommer hadde vært sin mentor som skulle ansvare for å coache og følge opp da. Og da har Rune Pedersen, tidligere dommersjefen, har vært min mentor i 13 år, og plutselig så var han fjernet. Og da hadde Terje Hauge satt opp seg selv som mentor for meg. Og da jeg spurte han hvorfor det var sånn, for jeg visste jo at både Rune og jeg ville fortsette, så svarte han at som dommersjef bestemmer jeg at det er sånn. Mm. Og jeg skal følge opp Norges to beste dommere, som er Svein Oddvar Moen og deg. Og da jeg sa jeg det at det er jævlig rart, sa jeg, fordi at i forrige uke så var jeg nummer 4. Ja. Jeg skulle velge avstemt, og nå er jeg plutselig blitt nummer 2 igjen, så er det noe som ikke stemmer her. Ja. Og da mente han jeg var kverulerende og var arrogant, og da sa jeg mildt sagt hva jeg mente om han. Ja. Ja, for det er du ganske god på. Det er jeg veldig god til, ja. Og det kommer jeg til å fortsette med resten av livet, fordi at det er mye bedre å snakke til enn om. Ja. Det er alt for mange, spesielt her på Hedmarken, jeg tipper det er litt sånn i Brumunddal nå, det er i hvert fall det på Hamar og Kongsvinger,
at man mer opptatt av å snakke om og ikke til. Men har du vurdert en sånn mellomløsning? Altså, nei. På det lille samtalen vi har hatt i forkant her nå, så tror jeg, altså, du kunne... Ikke at jeg skal drive en sånn moralsk preker her, men jeg tenker sånn her, hvis du har liksom lagt til, jeg sa, jeg skal ikke lage en sånn diplomatskilt på det, for du sier det sånn du mener det, ja. Og det er veldig greit å forholde seg til, jeg er veldig, veldig glad i de menneskene som har baller nok til å gjøre det, men noen ganger skal du slippe litt bråk da, med å ta de 100 bagadragene, og så tenke, kan vi, men der, sånn er ikke du skrudd sammen. Jo da, jeg har blitt bedre med året altså. Jeg har blitt mye mer strategisk og taktisk klok nå enn jeg var for 10 år siden. Ja. Det er det ikke tvil om. Men når det er sagt, så kommer jeg... Altså mine venner for eksempel, som er heldigvis veldig mange. Ja. Jeg er veldig glad i både kameratene mine og venninne mine, som jeg har god kontakt med. Og høydepunktet er jo hvert år vi har bursdag, hvor det er pølsefest, og hvor det er 62 stykker der, og det er kjempekult. Men det er klart at hvis jeg mener noe om... mine venner. Så det er ikke sånn at jeg går og sier dette midt i ansiktet, men hvis noen kommer til meg og spør, ja. Hva synes du om det, da får de klare og tydelige svar da. Jeg gidder ikke å pakke inn noe da. Det ligger litt i hver dommer da, å være litt klar. Ja, og så, jeg synes den der baksnakkinga som skjer på små steder, jeg synes ikke noe om den. Jeg mener det er mye bedre å si det som det er til den det gjelder. Ja. Og det er det mange som sliter med på små steder. Og så kommer janteloven, og så er det misunnelse, og så er det sjalusi. Og hvis du da i tillegg stikker frem nesa litt, sånn som jeg har gjort i alle år, ja. Så er det som vi innleder med, da er det ingen som på en måte blir likegyldig da. Men jeg lever veldig godt med det, men det er vel ofte de nærmeste kanskje som bare er litt mer preget av det, og da det prøver jeg å hensyn ta på en mye bedre måte enn jeg gjorde før. Ja, og før så bare dura du. Ja, før så kjørte jeg på, men det er klart at når jeg ble far for første gang i januar 2017, så har det endret ganske mye. Veldig. Veldig, det vet sikkert du også som har to jenter, og det er klart at... Da skal man, da finner man på en måte ut hva som er viktig i livet. Ja. Det betyr ikke at jeg er noe mer diplomatisk av den grunn, men jeg er i hvert fall mer lur da, og mer taktisk. Ja. For at jeg ønsker jo ikke å fremstå på noen som helst måte som gjør at jeg kan skade noen av mine nærmeste. Nei. Men altså, måten vi er på, det er en vekt med genetikk. Altså, noen på en måte er født litt mer strihåret enn andre, og så er det veldig mye oppvekst. Og den er jeg litt spent på, som en tanke på, altså, du vokste opp da uten far, og det vet vi at, sånn, rent sånn statistisk, det er dårlig butikk for gutter å vokse uten far. Ja. Det kan være veldig greit å ha en farsrolle. Absolutt. Hvordan utløp skoleåret sine? Altså, funket det bra på skolen, og trivdes du der? Ja, jeg gjorde faktisk det. Nå skal det jo rett skal være rett, altså bestemora mi som dessverre døde i en alder av 94 år nå i mars, hun var som en farsfigur for meg. Ja. Så jeg har jo vokst opp sammen med mora mi og bestemora mi, de har aldri bodd sammen naturligvis, men begge har da bodd på Hamar. Ja. Og det er klart at måten de to damene, det ser jeg jo nå, måten de to damene liksom har tatt vare på meg på fra jeg var 2 år til jeg klarte meg selv, dem fortjener jo kongens fortjenestmedalje gull begge to. Og det er klart at bestemora mi hadde bil og førekort, og det har mutteren aldri hatt. Og det er klart at når jeg både spilte fotball, og spilte ishockey, og dømte fotball, og dømte ishockey, så bestemora mi kjørte meg rundt på alt som var. Og mora mi var alltid med og så på, og kjørte meg på spark innimellom, og på sykkel innimellom. Og, så liksom måten de to damene har fulgt opp meg på er jo helt, helt enestående. Så uten dem så hadde jeg ikke vært i nærheten. Så det er i hvert fall helt sikkert. Og så er det jo... Idrettsmiljøene på Hamar er helt fantastiske. Både Storhamar og Hamkam og Hil fotball. Altså det er mange flotte idrettslag der. Og nå kalte vi vel mutteren for Solrund på Kødd, ref den Hotel Cæsar, hvor det var sånn overbeskyttende. Ja, ja. Det er jo fortsatt sånn at når jeg camper der nå, når jeg er på et julebord, så sitter jeg nesten med blåseapparat når jeg kommer hjem og er 40, ikke sant? Ja, ja. Så at jeg har blitt mildt sagt tatt vare på, kanskje litt sånn overbeskyttet egentlig. Og da jeg ble 18 og begynte å smake alkohol for første gang, så likte jeg bedre at vi satt i kjelleren min og drakk enn at vi var ute, liksom, for da var liksom kontrollen. Ja. Så, men var det som vekte terrieren i deg? Altså, du er jo ikke en labrador, det blir feil hvis du skal dytte deg i den hundeverden. Er du sikker? Ja, jeg føler på en måte du går inn og klinsjer, og du er ikke redd for å gå i klinsjen. Nei da. Og du er ikke redd for å si meningen dine. Nei, det er riktig. Og du bryr deg ikke om folk sier rundt deg, sånn terrier er det noe. Men hva er det som har gjort at du har valgt å stå i dette der, og så være dommer. Altså for det, når du sier at du tjente 70 kroner i kampen, og det ble noen kroner ut av det,
Men ved et eller annet tidspunkt så måtte du skjønne at liksom, her kan jeg bli like upopulær som bli populær, men dette nå skal jeg jo vise rom. Ja, glemte en viktig person i livet mitt i sted som heter Henry Øberg. Han var jo også som en sånn farsfigur for meg. Han ble jo dommermentoren min da jeg var 14 år, okay. Og fulgte meg opp helt til han døde i 2011. Så jeg hadde mange sterke støttespillere rundt meg, men for å svare på spørsmålet ditt, så er det klart at når du er dommer, da, så kan du, da må du i hvert fall være sterk og klar, og folk må forstå hva du mener. Altså det frisparket går den retningen, liksom. Gule kortet er der. Altså, da må du... Det var som Øberg alltid sa til meg, at du må være autoritær, men ikke arrogant. Ja. Det er jo en line å balansere på, naturligvis. Hva går det an da? Ja, han var vel en av de få som klarte det, da, så han mente alle andre skulle klare det. Ja. Jeg ikke lykkes alltid med det, det må jeg jo si. Men det er klart at... Da, det er jo et fotballmiljø på toppnivå, det er et røft miljø. Ja. Der gir man klare og tydelige tilbakemeldinger til hverandre, uansett om det er spillere, trenere eller dommere, uten at man skal tippe over og bli en sånn uhøvisk adferd. Liksom. Ja. Det er viktig bare å gå på prestasjon og sak. Det spiller ingen rolle om jeg er mørk, eller en har store ører, eller en har liten nese. Det er ikke det som er poenget. Så det har aldri vært noen sånn persontrakassering i idretten, så vidt i alle de 20 årene jeg har vært med. Men det må jo være et eller annet som drevet deg for å dreve deg fram dit du er nå i dag. Altså... Du har jo motor, altså det har jeg jo hørt hvis kompiser prater om deg, at du setter umenneskelig krav til deg selv og dem som kommer til å være nærheten av deg. At ja. Du stiller veldig beintøffe krav til deg selv, men du stiller også beintøffe krav til dem som jobber sammen med deg. Det er helt riktig, og det gjelder jo både i det sivile og i dommerverden. Det er klart at hvis jeg skal dømme for 70 000 tilskuere, hvis ikke jeg da stiller store krav til meg selv og mine assistentdommere og resten av dommerteamet, så da er ikke jeg kvalifisert for å dømme der. Da får jeg heller holde på opp i Ankerskogen på maksiturneringen på jenter 12, uten at det er noe negativt med det. Nei. Men det er klart at jeg stiller strenge krav til meg selv, og jeg stiller strenge krav til de jeg samarbeider med å jobbe med, uten at det er urealistisk. Det er veldig viktig å si. Fordi at jeg tror at når man får tillit, når man bestilt krav til, så tror jeg at de rette personene da kommer til å levere over evnene og kommer til å bli beste vennen din resten av livet. Men det er ikke for alle. Det er ikke for alle. Og da, hvis man, jeg mener ikke at alle trenger ikke å være terrier for å bruke ditt uttrykk, eller man trenger å være supersterke psykiske, det er ikke det jeg mener i det hele tatt, men det er klart at hvis du skal bevege deg på en arena og ta beslutninger hvor det er 70 000 som sitter på tribuna, og det er 350 millioner TV-serier, det er ikke sånn at du tar det på hæren, liksom. Nei. Da må alle i det dommerteamet vite hvilke forventninger og hvilke krav som stilles til deg før du går ut på den bana. Og jeg er helt sikker på at jeg skjønner jo nå at selskapet ditt også gjør det veldig, veldig bra, og det har jeg både sett og hørt, derfor er det hyggelig å stille opp også. Og jeg blir jo overrasket hvis ikke du stiller krav til dine ansatte. Det er jeg helt sikker på at du gjør, akkurat som jeg gjør, både i det sivile og når det gjelder å være dommer, uten at det skal være noe frykt. Det er veldig viktig. Det må aldri bli så strenge krav, og slik som du blir sett på som farlig. Men hvor går den grensa? Nei, den er veldig vanskelig. For det er så personlig. Det er helt riktig, men igjen så tror jeg du gjør da, at hvis du setter sammen et godt team, så kjenner du alle såpass godt, og nå kommer min viktigste leveregel faktisk, at du behandler alle likt, men individuelt. Det er litt sånn som hvis jeg dømmer fotball, så vet jeg hvilken spiller jeg kan be dra til helvete, og si det til han, uten at det høres så veldig klønete olegging ut, men jeg har aldri bedt noen spiller dra til helvete, men poenget er at hvis du får kjeft av en spiller da, så er det noen spillere som synes det er greit å bli kjeftet på tilbake. Så er det noen andre spillere som ikke skjønner noen ting, bortsett fra kortet. Og så er det den tredje spilleren som snakker om i VG dagen etter, at dommeren sa det til meg. Tenk at dommeren kan ikke si sånn til meg. Da har jeg heldigvis ikke opplevd det. Men, og det er fordi at du blir ganske sånn menneskekjenner da. At liksom, litt sånn barneskolementalitet. Du må behandle alle likt, men alle har individuelle behov. Ja, for noen, du kan på en måte, hvis du snakker pent til meg, da, så får du ikke gjort en dritt. Så kanskje jeg er til den typen der som må ha litt tupp i ræva. Ja. Nå skjerp deg en klovn liksom drar ut og gjør det. Det er det som må til for at jeg skal gjøre det. Ja. Og sånn er jo, dette er jo det som er problemet med kommunikasjon.
at noen ganger skal du ytre et eller annet til et menneske, og så kommer det ikke inn i det helt tatt. Så ytrer du det samme til neste, og så er de støta. Ja, ja da, nei, dette er selvfølgelig kjempevanskelig, og, men igjen også, behandler alle likt, men individuelt. Det er en læresetning jeg har, og det andre er at når det gjelder kommunikasjon, som dere er kjempegode på, så er det jo sånn at det er alltid avsenderen av et budskap som har ansvaret for hvordan mottakeren oppfatter det. Ja. Tenker jeg da. Og da er det sånn at hvis jeg sier noe til en assistentdommer, da, og han blir lei seg på grunn av det, så er det mitt ansvar, for da er det noe med den kommunikasjonen jeg har hatt, som ikke har vært god nok. Mm. Men når det er sagt, så finnes det også enkelte da, som rett og slett er for svake til å være med i en prestasjonsgruppe på et så høyt nivå som det er i internasjonal toppfotball. Ja, da er det kanskje greit å få skilt klin fra vetene da. Det synes jeg er greit, og det er klart at vil man stå i kjøttvaredisken på Maxi, så gjør man det, og selv om man gjør en veldig god jobb der, så er det jo ikke sikkert at du er skapt for Barcelona mot Real Madrid, liksom. Nei. Har du i en sånn stor kamp tatt et dommervalg, og så skjønner du i det du liksom står der med kortet, at her bommer jeg litt, og så bare er det bu. Ja. Denne her var litt dodgy liksom. denne kunne jeg dømt annerledes. Ja, du får en følelse av det uansett hvordan avgjørelse det er liksom. Men det er klart at ja, det verste er jo straffespark, ikke sant? Hvor du blåser et straffespark, ja. Og da det laget du blåser imot er jo alltid forbannet, ja, så det er ikke noe å bry seg om. Nei. Men når det laget som har fått straffesparket går og ler liksom, ja. Det er en jævlig følelse altså. Ja. Altså hvis du har gitt straffe til lag A og det laget som får straffe, ha, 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 ha. Det er en dårlig følelse som dommer, altså. Ja, er det, men da er det noe med å snurpe inn mentalt igjen, for det, et normalt skrudd sammen individ da, vil jo rettferdiggjøre det med å være litt ok mot andre laget etterpå, og da er det jo pokker meg i gang. Så. Ja, den manesjen må du aldri tråkke inn i som toppdommer, fordi da gjør du to feil i stedet for en. Ja. Og den der, nå blåser den der i sted, og så blåser den der nå, og så er det kompensasjon. Så. Altså, det kan jeg i hvert fall si med 100% sikkerhet, at det er ingen norske toppdommere som tenker at i sted blåste jeg feil, så nå må jeg gjøre feil andre veien. Altså, sånn er det ikke. Men da, det er en treningssak, for det er veldig sånn menneskelig sak. At du prøver å rette litt innatt da? Ja, og derfor så har alle toppdommere mentale trenere også. Ok. Fordi at det er klart at det ligger jo en sånn situasjon vil jo ligge i bakhodet ditt. Mm. Alt annet vil jo være løgn å si. Mm. Og da er vi inne på et annet tema, det er at hvis jeg tar en avgjørelse i første omgang, ja. Så kommer du under pausa, så er du usikker da. Mm. Var det riktig etter straffesparket jeg blåste, eller var det feil? Og så sjekker du på telefonen din. Mm. Jeg trenger bare å se en gang på den telefonen, så vet jeg om det var riktig eller feil. Er det 10 meldinger, så er det riktig. Er det 150, så er det feil. For da sender alle kjent og ukjent, og det er helt sykehus. Men med dagens smarttelefoner, så sjekker jeg klipp i pausa. Så jeg vet når jeg begynner andre omgang, om det var riktig avgjørelse eller feil den jeg har tatt. Og da er det er opp til dommer om man ønsker det. Noen sjekker ikke i pausa. Jeg sjekker alltid i pausa. Årsaken til det er at jeg ville vite med meg selv noe rett eller gærent, så jeg fikk det ut av hodet. Ikke for å finne på å kompensere. Nei, men bare parkerte. Det var jeg helt riktig, for han hengte på en knag. Og det var viktig for meg. Og en annen ting som var viktig var jo også å kunne svare spillere. For jeg skal love deg at spillere og trenere har sett dette klipp i pausa. Ah. Og da var det jo noen ganger jeg sa liksom, ok, ja, jeg har sett det i pausa, og du dreit deg ut, Edvardsen, ja. En spiller som sier. Så sier jeg, jeg har sett det, jeg beklager, jeg er helt riktig. Men, når det er sagt, de fleste tilfellene var tross alt motsatt. Ja. Hvor spillere kom og sa, ja, vi har sett det i pausa, og det var jo ikke straffe da. Da var det deilig å kunne si hvordan TV-bilder du har sett egentlig. Ja. Jeg har i hvert fall sett TV-bilder fra TV 2, jeg. Ja. I pausa, og så vidt jeg kan bedømme, så var det straffespark helt riktig. Ja. Og da var det noen som heva øynene litt, og har han sett det også, ja. Fordi at alle er ute etter å legge et press. Forklart. Og toppfotbollen har blitt så kynisk nå, så man tenker på seg selv og ingen andre. Ja. Og som dommer da, som er den nøytrale parten der, så jeg tenkte meg selv at jeg må faen meg vite om det jeg gjorde i første gang var riktig eller feil. Altså. Ja. Både i forhold til å få parkert for min egen del og gå videre, og ikke minst kunne svare de som eventuelt prøvde å presse meg med falske påstander. Ja. Råeste kampen du har dømt? Nei, i Norge så er jo det cupfinalen naturligvis. I 2011 så dømte jeg Brann Ålesund.
Og hverken Brann eller Ålesund er jo noe anonyme lag. Hele Oslo var jo oransje og rødt i tre dager. Ja. Og kampen var jo klokka ett da, på, i november, en søndag i 2011. Det er klart at når jeg gikk ut på bana der, og stelte meg opp, som jeg alltid har gjort da, med vanlig oppstilling med laget ved siden av deg, og så kommer liksom nasjonalsangen med det her musikkord fra Sinsen, som alltid har spilt her, så lenge jeg har levd i hvert fall. Ja. Og så står du der og ser opp, det er jo da 26.000, det er jo ikke et sete ledig. 26.000? På Ullevål, ja. Oi. 26.000 tilskuere, så det er klart at halvparten er rødt og halvparten er oransje. Og så står du der, og så står du opp og ser der. Jeg har aldri vært noe overtuisk og så, men liksom du står, det første du ser, når du hører nasjonalsangen og står der, så skjønner du at rammen her er jo helt syk. Og så står du og ser rett frem, og der er liksom fotballpresidenten, statsministeren, kongen, kronprinsen liksom. Og der står du? Så står jeg ut på der, en liten julenisse fra Hamar på 32 år og skal dømme dette liksom. Så jeg husker jeg sa på headsetet da, vi har headset når vi dømmer nå, så husker jeg sa på headsetet til linjedommeren, han, eller assistentdommeren, Odd-Jarle Larsen og Magnus Lundberg fra Ringsaker. Så sa jeg, gutter, i dag, når nasjonalsangen var ferdig, så sa jeg på headsetet, i dag gutter, se rundt dere da. I dag finner vi ikke på noe nytt altså. Nei. I dag må ingen snakke om dommeren etter denne kampen her. Nei. Ja, det gikk, gikk veldig bra. Og ingen snakket om dommeren etter cupfinalen 2011, og det er den største opplevelsen jeg har hatt som dommer i Norge. Når det gjelder internasjonalt, så har jeg fått gleden av å være på alle de store stadionene. Camp Nou hos Barcelona, Santiago Bernabeu for Real Madrid. Det må jo helt kokos. Ja, da blir jo Ullevål stadion en rad, ikke sant? Ja. Når det er 90.000 på Camp Nou, så kan du tenke deg 60.000 på Ullevål stadion. Det var ikke akkurat... Det var all verden da, og er det fortsatt. Men når du går inn på et sånt stadion, hvordan funker det? Du flyr jo så klart inn, men hvordan, når, hvor tidlig kommer det inn? Hvor mange da? For, hvordan er oppsettet? UEFA har en klar policy på at det er en tredagers trip. Da. Så du reiser dagen før, ja. Og når du lander så blir du hentet noen dommerverter, så du blir hentet en sånn privatbil. Limo, eller? Nei, det er stort sett en vanlig varebil, bra 5-6-seters minibuss da. Ja, ja. Så det er ikke noen veien med standard, men limo er det ikke. Limo er det ikke. Men det føler jeg litt popp når du blir hentet da. Ja, du slipper å tenke på så mye. Ja. Du blir hentet, når du går ut av flyplassen, så står det en med skilt der med navnet ditt på. Og så går du inn i en bil, og så blir du kjørt til hotellet, og så er det lunsj, og så får du slappe av en par timer. Og så er det innført at du skal trene dagen før kampen på stadion. Ok, så du skal trene på stadion du skal dømme. Ja. Hva er grunnen til det egentlig? Nei, grunnen er jo for det første å bli kjent med garderoben, bli kjent med omgivelsene, litt på atmosfæren, selv om atmosfæren naturligvis er annerledes med 0 enn 90.000, for å ta Barcelona som eksempel. Men lagene trener der også. Så det er alltid sånn at dagen før dagen, så trener først bortelaget, så dommeren, så hjemmelaget. Ok. Så da blir de liksom litt kjent med både omgivelsene og gressmatta. Men det er klart at å drive og jogge rundt på Camp Nou, hvor det er plass til 90.000, hvor det er bare fire julenisser fra Norge som gjør det, så er det spesielt. Ja, det er bare spesielt. Det er spesielt. Men det er kult naturligvis, og veldig positive opplevelser. Så dag 1 er egentlig reise, ankomst, lunsj, slappe av, trening, middag, sove. Ja. Og på kampdagen så er det et kampmøte klokka 11. Mm. Og så er det egentlig bare lunsj og slappe av frem til kampen. Kampmøte det er da? Kampmøte, da er ledelsen fra de begge lagene samlet, med unntak av trenere og spillere. Okay. Det er lagleder og materialforvalter og 3-4 UEFA-delegater og medier og alt mulig rart. Ja. Fordi der legger man hvilke farger skal man ha, draktfarger altså. Ja. Begge lag, dommere, flomlys, media, sikkerhet, hva skjer hvis det blir bluss, altså, ja, hele greia når det gjelder kampavviklingen, rett og slett et forberedelsesmøte da. Skikkelig HMS-møte, rett og slett. Ja, rett og slett. Og der er dommerteamet med, i hvert fall to av dommerteamet, og så etter det kampmøtet så er det lunsj, og så har man da en time eller to til å gå og kikke litt da, hvis man vil kjøpe med seg noe hjem igjen. Ja. Det er ikke noe rom for sightseeing og noen turister, men etter lunsj eller før lunsj så er det mulig å ta en time eller to og gå og kikke litt i byen der du er da. Klarer han det? Blir ikke sitter i kroppen før du skal ut i match? Ja, men det er egentlig ganske liksom avkoblende. Altså, når liksom fra du satt deg på fly så tenker du på kampen. Når det da er før lunsj på kampdagen eller etter lunsj da. Ja. At du da kan ta en time på et kjøpesenter og ta en brus eller kjøpe en skinke fra Spania hjem til mutteren. Liksom. Ja. Så det er, du får liksom sett litt da. Og så er jo disse her, noen dommerverter er jo veldig ivrig på å vise frem landet sitt. Oh, ja. Akkurat så, jeg har vært dommervert selv i Norge, og når det kommer et dommerteam fra England hit for eksempel, så er det noen som vil se på Holmenkollen, ja. Og noen vil se på Slottet. Mm. Og da har jeg tatt dem med dit. Ja.
Men det altså dommeren som bestemmer det da. Mm. Og jeg ikke akkurat noe kulturell, jeg må jo si det, så jeg har ikke noe stor glede av å sitte og se på tekniske museum i Bulgaria og sånn. Ja, ja. Da det bedre for meg å ta en cola på en kafeteria. Ja. Men ja, du får oppleve mye. Men igjen, kampdagen stort sett kampmøte, lunsj, en liten kikk på stedet du Ja. Og så du slappet av før kampen. Ja. Og etter kampen så det jo middag og gjennomgang med dommerveilederen, og så det hjem dagen etter. Men når du går inn i kampen, hvordan går det fortsatt på å si? Nei, da har du gjort veldig grundige forberedelser. Altså, det jo sånn at det på det nivået at du vet hvem som slår corneren, liksom. Ok. Du vet hvem som tar frisparket. Altså, hvis du dømmer, da jeg dømte Real Madrid og var med på det på den tiden, da, ja. Så visste jo det dommerteamet at det var Ronaldo som kom til å ta frisparket utenfor 16. Ja. Vi visste at det var Ramos som var trøbbelmakeren. Ja. Da vi dømte Barcelona, så visste jeg at når jeg skal være måldommer da, ja. På kamp nå, og jeg får Messi, Neymar og Suarez rett mot meg, ja. Så det tre alternativer. Ja. Det ingenting straffe eller filming. Ja. Og når jeg da gir den beskjeden til Svein Aamo som dømte den kampen, hvis jeg sier straffe, så blåser han straffe. Ja. Det ikke sånn at jeg bare kødder, jeg sier ikke dette på liksom. Nei. Så det ene så går det på kommunikasjon, at man må ha stor tillit til hverandre, og som man da, som vi da snakket om i sted, at liksom, du er nødt til å ha tillit og troverdighet og integritet i dommerteamet, og du er nødt til å stille store krav når det på det nivået du altså. Det må være et jækla press da, når det 90 000 mennesker, store fotballstjerner som hele verden følger med på, og så skal du på en måte sitte med en avgjørende avgjørelse på seier eller ikke seier. Du ja, kjenne på det når det går på natta, og all den der koken av folk som hyler og skriker og... Nei, det faktisk, for å ta tilskuere først, det faktisk enklere å dømme for 90 000 enn 150. Tro det eller ei. Samme hvor rart det høres ut. Fordi okay. At hvis jeg dømmer på Brum på Sveum og det 150 tilskuere, ja. Så hører jeg hva 80 av dem sier. Okay, ja. Hvis jeg dømmer for 90 000 på kamp nå, så hører jeg ingenting. Det bare et brøl. Du bare inne i en boble. Samme på Ullevål for 26. Ja. Du hører jo ikke hva han på rad 4 sier der. Nei. Men etter desto færre tilskuere, desto vanskeligere, synes jeg. Og så gjør det noe med spilleren også. Altså, med all respekt, det jo ingen som har lyst til å drite seg på cupfinalen, liksom. Og bli husket resten av livet. Er det en spiller som mister huet der, liksom, så vil jo det henge ved han resten av livet. Ja. Samme som i Champions League. Hvis det en som slår ned, liksom, ut på der, ja. Så det jo ikke nødvendigvis dommeren alle snakker om. Nå snakker man om idioten som gjorde det. Ja. Så det også litt sånn positivt med all den medieoppmerksomheten, at liksom, bjella blir i hvert fall hengt på rett ku, da. Ja. Men er det sånn at så, type Ronaldo og den gjengen der, tar de kontakt med dommere i pauser eller ditt og datt for å prøve å skape en dialog? Altså, jeg ville tro i hvert fall at jeg ville prøvd å være mest mulig på hels med dommere. Ja, mange prøver det, men de lykkes jo ikke noe særlig. Nei. Men en ting som morsomt jo at når vi står i spilletunnelen, nå har jeg vært tilbake på kamp nå 3 ganger, ja. Og når vi står i spilletunnelen, Messi har jo ikke sex i engelsk. Nei. Men han har lært seg noen ord. Aha. Og før hver kamp så sier han ref, please protect me, please protect me. Altså han vil bli beskyttet da. Ja. Han så redd for at karrieren skal bli ødelagt på grunn av en grisetakling. Ja, sånn ja. Ja. Så, men han jo det ikke, han jo ikke vanskelig å ha med å gjøre. Han, du har jo sjelden sett han klage på dommeren. Nei. Så han liksom, han har fokus på seg selv og egne prestasjoner og er veldig enkel å dømme egentlig. Derfor er han jo kanskje verdens beste fotballspiller også, for han har fokus på noen 14 og med. Ikke alt annet tull. Og så har du jo Ronaldo, som også selvfølgelig en aller... han jo på topp 2-3 i verden hvert år, han også. Ja. I hvert fall i Europa. Og det klart at han også... han er det enkelt å dømme hvis de ikke ligger under. Ok. Men med en gang det laget han spiller på ligger under, da han vanskelig. Da skal han klage på alt som Ok. Men den verste jo Ramos, naturligvis. Kapteinen på Real Madrid. Han, det litt sånn... Han er liksom B-gjengen skikkelse. Okay. At liksom han er lederen i det laget, det det ingen tvil om da. Nei. Og hvis du som dommer får han imot deg, ja. Så får du alle imot deg. Okay. Det bare... Da det ikke en opp i trynet ditt, liksom. Det det alle. Ja. Så, men samtidig så, som dommer da, så må du jo igjen dra frem det jeg sa i sted. Han må jo også behandles likt. Ja. Men det lurt å behandle han individuelt. Det lurt å snakke litt mer med han og du egentlig kanskje må. Mhm. For å unngå da, for hvis han oppfatter at dommeren er arrogant mot den, så kommer det 11 mann opp i ansiktet ditt på hvert frispark, ikke sant? Og det slitsomt. Ja. Og så kan du jo også si, ja, men det bare å hive ut han. Nei, det ikke bare å hive ut han. Du skal hive ut han når det grunnlag for å hive han ut, ja. Som det med alle andre. Ja.
Men selv om han da kommer løpende bort til deg to ganger, du gikk han rødt kort etter fem minutter, nei, gikk han gult kort etter fem minutter for det, nei. Da, den dommeren som gjør det, er ferdig. Ja. Ikke på grunn av Ramos, men da viser du lederegenskaper, en kommunikasjon og en konflikthåndtering som er stryk. Ok. Så det er interessant verden å bevege seg inn i. Ja, jeg mistenker at dette kan fordype seg herifra til månen i antageligvis. Ja. Men når det, i det store utland så er det noe, det er noe penger i omløp og så kamper. Det er det. Og mye får dommer betalt på sånne type kamper. Har jeg kjøpt sukkerfri brus åt deg? Nei, du har ikke bommet såpass, håper jeg. Da hadde jeg gitt deg beskjed. Ja, bra. Den er ikke sukkerfri. Ja, bra. Jeg må takke Tommy Ofstad for at jeg fikk julebrus her. Ja. Det var veldig bra. Og tipset i går kveld. Du ble tipset i går kveld, ja. Er det noen liker seg som får litt god stevning her? Er det noen sånn julebrus? Julebrus. Men du har til og med treffet på rett julebrus. Ja. Det finnes jo bare en julebrus. Jeg er ikke helt nesnudd da. Nei. Glassflaske, og så er det hammerbrus. Ja, du har skjønt alt. Det er ikke noe rart det går bra for deg. jo, hvor var økonomi. Vi? Økonomi, ja. Er det forskjell på lønningen av dommer? Altså, hvis du er en populær dommer i type utlandet, får du bedre betalt enn andre, eller er det flatt dette? Det er flatt. Det er flatt. Ja. Når du blir oppnevnt, eller altså, nå snakker vi om internasjonale kamper i Champions League og Europa League, altså, det er jo selvfølgelig dommerhonorar i England er jo annerledes enn i Norge. Ja, ja. Dommerhonorar i Italien annerledes enn i Spania, men når det gjelder Champions League og Europa League og internasjonale klubbkamper som arrangeres i regi av UEFA, så er honoraret det samme selv om du er den beste dommeren i Italia eller best i Norge. Ok. Og i 2017 så lå det rundt 70-80 000 per kamp for hoveddommeren. Ja. Og så var det mellom 30 og 40 000 for linjedommer og måldommere. Ja. Skal du dømme ganske mye kamper da? Skal det bli en pengetallet? Ja. Det er mye jobb. Men samtidig, ja, det er mye jobb, og det krever mye, og det krever mye både forberedelse og etterarbeid naturligvis. Men i Norge nå da, for å ta det, så får du 16 000 for en kamp i Eliteserien. Ja. Og hvis du dømmer 20 i året da, ja. Og i tillegg har en sånn frikjøpsavtale, ja. Så jeg tipper at de beste dommerne i Norge tjener en 500-600 000. Ja. I 2017, hvor jeg også var i to mest. Det er dårlig betalt for så mye kjeft. Ja, det er det. Og hvis du tenker på hva spillere tjener, så er det... Nei, fatter jeg ikke at det også er dårlig. Nei, det er dårlig. Så betingelsene burde ha vært enda bedre, synes jeg. Men det er klart at når du har det som et lønnet biverv, si at du er 20% fotballdommer da, og tjener 500-600 000 på det, så har du en vanlig jobb i tillegg, men jeg synes det er dumt og trist at de beste dommere er norske, ikke er helt proff og har en bra lønn. Ja, altså, du skal jo trene litt da. Altså, det blir noe løping. Altså, du bør være i god fysisk form, skal du drive med det der. Ja, det er du nødt til. Du trener, det er harde fysiske krav, og det er liksom black and white, stryker du på en fysisk test, så er du ferdig. Ok, så dere har rene tester? Ja da. Ja. Hvordan kan en sånn test se ut på en måte? De to offisielle testene som du må gjøre samme dag, eller håper jeg på samme, nesten på samme tidspunkt også, det er først så skal du løpe 40 meter 6 ganger. Så du skal løpe 40 meter, gå tilbake, løpe 40 meter, gå tilbake. Og da må du løpe under 6,2 sekunder. Ja. Så det betyr at du behøver å være under 6 sekunder da, for å være internasjonal dommer. Ja. Så skal du løpe 40 meter på under 6 sekunder 6 ganger. Ja. Og så når det er ferdig, så er det 10 minutter pause, og så begynner intervalltesten. Og da skal du løpe 15-15, altså du løper i 15 sekunder og går i 15 sekunder, løper i 15 og går i 15. Det er vel egentlig 15-18 da, altså du skal løpe i 15 og gå i 18, men måten å trene på det er i hvert fall 15-15. Ja. Og hastigheten er 18 kilometer i timen. Så hvis du stiller inn tredjedommer på... Det er sprint, det. Det er sprint. Så hvis du kan kjøre en bil i 20 kilometer, så er det ikke så langt unna. Nei. Men hvis du stiller inn tredjemølla på 18 kilometer i timen, og hopper på av 15-15, men nå kommer poengen skal gjøre det 40 ganger. Ja, den kjenner du. Så det er ikke noe, hvis du ikke trener, så klarer du ikke den testen. Nei. Så jeg tok den faktisk i forrige uke, og klarer den fortsatt. Oh. Selv om jeg ikke har dømt siden 2017, så som vi nevnte i sted, de har bruttet av dommerforliket, så plutselig så skal jeg inn og løpe test. Ja. Og da kan jeg ikke se gravid ut i hvert fall. Nei, da må du være i form. Da må jeg være i form. Og... Så jeg trener fortsatt en 3-4 ganger om dagen og løpte en test. 3-4 ganger om dagen? Nei, sorry, uka mener jeg. Ja, takk. Jeg begynte å få dårlig sammenhet her. Nei, uka. Så det er fysiske krav naturligvis, og dem er harde, og hvis du ikke trener så klarer du ikke det. Men i 2016, så tjente jeg 720 000 på å dømme. Ja. Det var et liksom ekstraordinært år, fordi at jeg dømte bra og fikk mange kamper, både nasjonalt og internasjonalt.
Så det de 720 jeg tjente i 16, som danner grunnlag for søksmålet på 7,2 mil. Ja. Fordi at jeg kan dømme 10 år til. Men du sier altså, du dømte bra og fikk være med i mange kamper. Ja. Men hvordan avgjøres den du dømmer bra? Det en dommerveileder på hver eneste kamp som skriver en, ja, i gamle dager heter gransker. Ja. Dommergransker. Og så ble det dommersensor. Så ble det dommerobservatør. Ja. Nå det dommerveileder, så det går i rett retning dette her. Ja. Men oppgaven det samme. Det jo å vurdere alt dommeren gjør fra A til Å. Ja. Både lederegenskaper, fysisk form, spilleforståelse, regelkunnskap, altså alt, absolutt alt fra A til Å. Er det en gammel dommer da som har den rollen? Ja. Ja. Det en gammel dommer som har den rollen, og så skriver han en rapport og sender til fotballforbundet dagen etter, og så det en karakterskala fra 1 til 10. Ok. Og der bør du ligge, du bør ikke være under 8,3. Ok. Da har du ikke dømt noe særlig bra. Så, og det som i gamle dager, så var det nok litt sånn lurt å kjenne sensoren, hadde godt forhold til han. Ja, ja, ja. Hvor alle hadde shorts i størrelsesmålet og svart-hvit TV, så var det lurt å være kompis med dommerveilederen. Ifølge Henry Øberg sa han det til meg da. Han dømte jo på den tiden. Men jeg kan love deg det at nå hjelper ikke det. Nei. Fordi TV-bildene legges til grunn før den rapporten blir skrevet. Ja, så det synes. Ja, så en dommerveileder kan ikke si at det var helt riktig Edvard som dømmer straffe, og så har du sett på TV at det var feil. Nei, nei. Da får dommerveilederen den rapporten i retur og får beskjed om å prøve igjen. Ja. Så det et veldig bra system sånn sett, men når det er sagt, så jo mange av de dommerveiledere i dag er alt for dårlige til det, ikke sant? Det for lenge siden jeg var dømt, tiden har løpt fra dem. Og i tillegg, så, som jeg vet reageres på dommerfamilien nå, at det liksom forskjellsbehandling. Det liksom ikke prestasjoner som legges til grunn for oppnevnelser, og det ikke bra. Det ikke bra helt tatt. Det ikke bra. Det passer ikke noen driver å gjøre dommer i hvert fall. Da må det være svart-hvit. Ja, så må det være fair, ikke sant? Ja. Er du god? Og jeg, før så var systemet helt fantastisk da Rune Pedersen var dommersjef. Altså, jeg var vel Norges dårligste dømmer i 2009, ja. Og fikk 8 eller 9 kamper bare. Ja. Mens i 2011 så var Norges beste og fikk 21 år i cupfinalen. Ja. Så liksom... Du utviklet deg mye på et år, skjønner jeg. Ja, i hvert fall 2. men det klart at det var... Det da var det et veldig forutsigbart og bra system, og Rune da som var boss, han hadde kontroll og hadde peiling. Mm. Og selv om jeg i konflikt med han tar i Haugen nå, så er det klart at jeg skal, er ikke her for å snakke negativt om han, men la meg uttrykke meg sånn, ting har blitt helt annerledes da. Ja. Etter at han ble dommersjef, han har en annen måte å gjøre det på, og det... Nå er det jo flere dommer som står frem, ser jeg, og dem synes ikke det er fair, da, måten han styrer den butikken på. Det vi kan, sånn fra utsida, nå kjenner jeg ikke det som personlig, vi har bare omgås tidligere, og ikke har jeg noen sånn stor erfaring rundt det med dommeryrket heller. Men kanskje sånn fra utsida, der jeg føler kanskje at du har glittret best og mest talenter, er jo at du er veldig god på nettverksbygging. Altså, du har mye, mye bra folk rundt deg og mye gode relasjoner. Ja da, i løpet av et, jeg mener jo fortsatt at jeg er ung da, selv om jeg har blitt 40, men det klart at jeg alltid prøvd å være snill mot de som har vært snill mot meg. Ja. Jeg har alltid prøvd å ta godt vare på vennene mine, og det klart at i løpet av alle de jobbene jeg har hatt og har, og ikke minst dommerkarrieren også, så blir du jo kjent med veldig, veldig mange flinke mennesker og hyggelige mennesker, og ikke minst som du kan samarbeide med på en eller annen måte. Ja. Og da har jeg har et veldig, veldig godt vennskap egentlig til folk i alle bransjer. Nå for eksempel, nå har jeg kjøpt meg en ny leilighet på Kongsvinger, så er det rørleggeren kommer, og elektrikeren kommer, og han som kan montere flatpakker kommer, og altså alle vil hjelpe til da. Ja. Og ja, så jeg tror jeg føler selv at jeg har et bra nettverk i egentlig alle bransjer. Og hvis det en bransje jeg ikke har gått nettverk i, så er det i hvert fall en i mitt nettverk som kjenner en i den bransjen. Ja. Så jeg føler jeg har vært flink til å ta vare på alle vennene mine, og jeg føler jeg har vært flink til å bygge relasjoner til de jeg har blitt bekjent med på veien. Nettverk og relasjoner, hvor viktig er det, tenker du, i å drive forretning? Nei, det tror jeg er alfa og omega. Jeg tror det er veldig tungt å starte en egen virksomhet og prøve å bygge opp det, uansett fagfelt, hvis man ikke har noen bein å stå på, eller i hvert fall litt nettverk som kan hjelpe deg litt og åpne noen dører. Mm. Jeg husker jo blant annet da jeg startet som kunderådgiver i Manpower og kunne ingenting om bemanningsbransjen. Og første dagen så var det en sånn møtebookingskonkurranse i Norge. Mm. Det var helt merkelig, fordi at jeg hadde akkurat fått velkommen til Manpower-brosjyra, og 2 timer senere så var det møtebookingskonkurranse. Og jeg visste jo ikke hvem jeg skulle ringe til, jeg visste jo nesten ikke hvem jeg skulle selge heller.
Ja, men jeg skjønte jo etter hvert at jeg skal selvfølgelig selge bemanningstjenester, at hvis du trenger noen her, så kan du ringe meg når du trenger det, liksom. Mm. Og da var jo hele målet med de salgstelefonene, altså det var bygget opp sånn at en salgstelefon skal føre til et kundemøte, mm. og et kundemøte skal føre til en forespørsel, mm. og en forespørsel skal føre til et oppdrag. Ja. Så jeg tar denne prosessen lang tid. Det er ikke sånn at det blir oppdraget et kvarter etter møte. Det Nei. Kan bli det, ja, ja. Men kanskje det går to år. Mm. Og på den møtet der, glemmer jeg aldri, for på denne møte, jeg bare tenkte, jeg må bare ringe de jeg kjenner der. Mm. Og mens andre hadde jo forberedt seg flere uker på å lage ringelister og sånn, men det hadde jeg gjort av det hvis jeg hadde vært ansatt, men det var som sagt første arbeidsdagen, så jeg rakk jo ikke å begynne med det. Så jeg tenkte, jeg må bare begynne å ringe folk, altså, som jeg kjenner. Og det endte med at jeg vant den møtebookingkonkurransen i Norge. Jeg bruket 32 møter. Kult. Og det var jo fordi det var ingen som sa nei til at jeg kunne ta med en kollega og presentere det min nye arbeidsgiver kunne levere. Nei. Og det er klart at nå ble det også både forespørsel og oppdrag av mange av de møtene, men det er klart at de fleste der sa jo ja, fordi at de hadde en relasjon til meg, det var jeg som spurte. Mm. Så ærlig må vi jo være. Ja, ja, ja. Og det er klart at jeg tror det at når man skal drive forretning i dag, så er man, jeg tror det blir viktigere og viktigere etter hvert som årene går faktisk, at relasjoner og nettverksbyggingen blir bare bedre og bedre. Mhm. Fordi uten nettverk og uten relasjoner, så tror jeg det blir blytungt når vi skriver 2020, altså. Mm. Fordi den utviklingen i samfunnet, den går i rakettfart. Og hvis du ikke henger med på den, så lykkes du ikke. Og jeg tror heller ikke du klarer å lykkes med den hvis du ikke har gode relasjoner og nettverk til mye folk. Mm. Det vet vel du like godt som meg. Prøver så godt jeg kan. Ja, ja. Det er veldig viktig det, altså, å kjenne folk litt her og litt der. Ja. Det tror jeg er helt avgjørende. Ja da, og det er flere som ringer, flere av mine venner som liksom spør om kjenner du noen der, er mulig å åpne en dør der. Men dette er en sånn der, hvis du har et godt nettverk da, det er litt sånn slippery slope hele opplegget, for det, du kan også ofte få folk som da ønsker å benytte seg av nettverket da. Og ofte er jo et nettverk det at jeg gjør deg en eller annen form for tjeneste, ja. Og så har vi en sånn uskreven greie at jeg kan ringe tilbake en gang senere, så kanskje du kjenner noen som kan hjelpe meg litt. Ja. Men det er liksom litt sånn, hvis jeg bruker opp min gjengjennelse på andres vegner, for det er veldig fort å bli brukt sånn at, kjenner ikke du noen der som er med noen rabatter, eller? Jo, jo. Nei, altså, der er jeg skrudd sammen litt sånn at jeg vet hvem jeg skal si ja til, og hvem det ikke passer akkurat da til. Ja. Fordi at du får jo masse sånne henvendelser. Altså nesten, jeg tror jeg nesten får det ukentlig faktisk. Ja, det tror jeg på. Om det er en som jeg skal søke jobb der, kjenner du noen der, kan du hjelpe meg med en CV her, nå har jeg kranglet med arbeidsgiveren som vi har lest, nå har du jævla mye erfaring der, har du noen tips? Jo, det er ikke kødd. Det skal vi prate om etterpå, altså. Vi skal ha noen arbeidsgiver her. Ja, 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 ikke sant? Ja. Husk at jeg sitter på andre siden av bordet, så må jeg være forsiktig nå, jeg er arbeidstakersmann. Neida. Men, og så er det jo, alle har jo fått med seg at jeg har et veldig godt forhold til Jon Christian Elden, selvfølgelig. Ja, ja, og, det er en jævla dyktig advokat, da. Ja, han er jo best i Norge, han. Det er jo absolutt det mest profilerte, vil jeg påstå. Ja, da. Han er jo en multitasker og har en hjerne, han husker jo alle små detaljer i 10.000 forskjellige saker, så han er sånn klister-sak. Ja, ja, han er outstanding. Men du kan jo, han tar deg for alt, han husker alt. Ja, han gjør det. Håpløst å ha med seg på fest. Ja, så du kan jo tippe hvor mange som spør meg om de kan få han som advokat. Ja. Om det er en barnevernssak eller en forsikringssak. Det er ikke, altså jeg omgås ikke med drapsmenn. Det høres som jeg, alle venner mine trenger advokat. Ja. Men, de gjør jo det, nei da. Men det er alle typer saker, altså. Alt ifra at du krasjet med bil og fått for lite penger fra forsikringsselskapet. Ja, til, altså, ja, det er absolutt alt, da. Salg av et hus som du angrer på. Ja, masse rør. Ja. Og da har jeg en avtale med Jon Christian om at vi kan sørge for at advokatfirma Elden bistår alle. Ja. Men han har dessverre ikke tid til å ta alle sakene selv. Nei, det synes jeg selv. Men at man får bra bistand, det sørger vi for. Så jeg vet ikke hvor mange saker jeg har sendt dit. Det er mange, altså. Ja. Og så har jeg sagt det til en litt på fleip at jeg må jo få provisjon snart. Ja. Altså, en sånn funker ikke i bransjen her, det går ikke. Nei. Så jeg har sagt på fleip, men du skal ha fri rettshjelp i hvert fall i gang, da. Nei, fotballforbundet betaler jo mine saksomkostninger. Okay, ja. Så nei da. Så det har kostet meg 0 kroner, som sagt, fotballforbundet har tatt regninga. Ja, så godt. Så, ja. Så kan jo folk spekulere hvorfor de gjorde det, om de hadde en god eller dårlig sak. Mm. Jeg vil ikke ha dekket saksomkostninger til motparten hvis jeg hadde en god sak, i hvert fall. Nei. Men når det er sagt, så er det klart at, igjen tilbake til det vi snakket om, er at jeg vil gjerne hjelpe de som ringer meg og spør om ting, men noen sier jeg nei til, og så kan ikke den samme personen ringe hver uke. Nei.
Og for å misbruke nettverket, det må du ikke begynne med. Altså, jeg vil aldri misbruke mine relasjoner og mitt nettverk. Og jeg må vite at hvis det en som ringer og spør om hjelp, om jeg kan hjelpe til sånn og sånn og sånn, så må jeg være 100% sikker på at jeg stoler på han, den personen som trenger hjelp. Mm. Og at ikke... Ja, for å si det sånn da, hvis jeg bruker nettverket, så pleier det å ordne seg. Ja, ja, ja. Og den, det kan du ikke gjøre hver dag, og du kan dessverre ikke si ja til alle som spør. Nei, for utfordringen er, hvis det folk som da ikke driver type, kall det business eller et eller annet da, så... Hvis, la oss si, hvis jeg hadde ringt deg da, og spørt kan du hjelpe meg med et eller annet, så har du lagt et eller annet rett for meg, så vet jeg at neste gang du ringer, så kan jeg ikke si at det passer akkurat nå. Har jeg mulighet til å hjelpe til, så hjelper jeg til. Ja. Det er en sånn uskreven regel mellom, mellom grupper, tenker jeg. Selvfølgelig. Men det er ikke alle som forstår det. Nei, det er det ikke. Og det er klart at da blir det sånn at hvis samme, ja, la oss si at en person ringer meg da, og så jeg hjelper han med 3-4 greier, ja. Og så trenger jeg hjelp til noe da, en gang. Ja, ja, ja. Hvis da svaret er det ikke passer og sånn, så kan jeg akseptere det. Men hvis det aldri passer, ja, så er det. Da passer det ikke neste gang han ringer meg heller. Fordi, og det har ikke noe bare slem å ta igjen og sånn, men det er litt sånn som du skisserer, liksom, ja, det der klassiske uttrykket, hvis jeg klur deg på ryggen, så klur du meg på ryggen. Ja. Du kan ikke ha det med alle. Nei. Og det er litt viktig så ikke folk misforstår dem sitt og hører. Dette er jo ikke korrupsjon vi snakker om. Dette er bare vanlig kameratskap der folk hjelper hverandre fram. Og det er to vitt forskjellige ting. Jeg tror noen kan på en måte si ja, det er jo gutteklubben greier, klører han på ryggen. Men det er jo bare sånn det er at hvis jeg har bygd opp et nettverk, så gjør jeg det for at jeg ønsker å ha flere kort å spille med. Og da er det jo naturlig å dele med det med de andre som også har et nettverk da. Ja, ja, og innen idretten så er det jo masse B2B-virksomhet, og det er jo så langt fra korrupsjon det kan få blitt. Altså det er jo snakk om at alle tjener på det. Og det beste eksempelet der er jo fra jeg har gått forhold til Bjørn Kløvstad, som var styreleder i Vålerenga og var sjefen min i norsk topphockey. Han var jo en av direktørene i Coop Norge. Ja. Og da den der ostekampen smalt mellom Synnøve Finden og Norvegia for mange år siden. Ok, nå fikk jeg ikke med meg. Nei, det var hvem har den beste hvitosten, og hvem skal i butikken her og sånn. Ja. Så er det klart at da var det jo, det var veldig viktig for Vålerenga den gangen å få inn en osteleverandør som sponsor. Ja. Og så var det veldig viktig for Coop å få solgt den her. Ja. Så der ble det et trekantsamarbeid hvor man fikk solgt ost i butikken til Coop, og man sponset Vålerenga. Ja. Og det er liksom, det var bra for alle parter. Ja. Det var bra for Synnøve Finden, det var bra for Coop, det var bra for Vålerenga, den gangen. Mm. Og det er jo også sånn der i B2B-nettverksbygging, og det er klart at Jan Tore Kjære i Vålerenga var direktør i 18 år, jeg kjenner Jan Tore godt. Han klarte å bygge opp en sånn sponsorpool, hvor det var en veldig sånn sterk lojalitet, hvor alle kjøpte av hverandre. Mm. Altså trengte noen av de 20 sponsorene til Vålerenga, eller 100 hvor mange det var, var det noen som trengte bemanningstjenester, så var det Proffis. Ja. Var det noen som trengte noe mat og sånn, så var det Coop. Mm. Var det noen som trengte noe brus, så var det Cola, det var ikke Pepsi. Nei. Så liksom... Sånn er det jo litt på hockeyen på Hamar nå. Ja. Den der VIP-biten her, de sponsorer, det virker som at det er ganske tett samarbeid mellom gutta. Ja, og det er derfor jeg sier at det, så lenge det er bra for alle parter, og alle er med og gir, og alle er med og tar, så er det så langt fra det der jeg klø på ryggen, og det var en dårlig bilde jeg ga. Nei, men det er det folk sier. Ja. Men jeg tenker at sånn der, hvis du skal være med og sponse et lag, da, hvis ikke det er på en måte en gjeng at vi skal jobbe i samme retning alle sammen, så er det ikke noe vits å være med og sponse laget. Nei, da gidder du ikke det, fordi at erfaringen min etter... Was in it for me, liksom? Ja, helt riktig. Nå tok du ordet ut av munnen på meg, fordi at... Det er ingen som, den der i tida med, ja, vil du ha et reklameskilt for 30 000 liksom, den er forbi. Noe? Altså de største sponsorene nå, det gjelder jo på Ullevål stadion og cupfinalen også det. Ja. Altså grunnen til at Rema 1000 er hovedsponsoren for cupen, sammen med Ton, det er jo ikke fordi at det står Rema 1000 og Ton på seil ut på midtbanen der. De selger jo ikke noe mer pizza til det. Nettopp, ikke sant? Så det er klart at hele poenget her er at, hva gir det meg å være en del av dette her? Ja. Det er jo hovedspørsmålet. Ikke at, fordi liksom 30 000 for et reklameskilt, det er 100 år siden. Og hvis vi gir 10 000 fordi sønnen eller datteren din spiller på et lag for å få en logo på brystet, ok. Du gjør det for å være snill. Da gjør det for å være snill. Ja. Så det liksom, den sponsorvirksomheten nå, tenker alle, hva kan jeg tjene på dette? Ja, men det er mange av dem som jobber da i mindre lag da, og skal ha tak i sponsor. De har glemt den der, hva, altså, vi kan jo få ganske mye spørsmål om vi skal være med å sponse eller et eller annet. Ja.
Og er det økonomisk ro for det, så synes jeg det koselig å være med og sponse ting som er lokalt. Ja. Men et eller annet sted må jeg sette grensa. Selvfølgelig. Men det er jo ingen av dem som sier vi skal være med og bidra til at Nei. Du... Nei, jeg er jo helt sikker eller, på det. Jo, det er noen. Altså, jeg hadde et lag om å hjelpe der, og de var veldig på den tilbudssiden der. Men, ja. Men sånn generelt, når du får et spørsmål, så er det aldri som vi ønsker at du skal betale 5 eller 10 000 kroner, og så skal du få lov å ha logoen din på kalender. Ja. Altså, hvor mye mer salg gjør jeg på den kalenderen da, når det henger på mora mi? Ingenting sannsynligvis. Men det er klart at hvis noen sier det at hvis du går inn her med 50 000, mm. nei, du hadde tenkt å gå inn med 10 du da, ikke sant? Mm. Nei, hvis du går inn her med 50, mm. så får du logoen din og sånn, mm. og så i tillegg så blir du en del av B2B-pullen vår. Yes. Og her kan jeg være med og jobbe for at 20 andre sponsorer, de kan kjøpe tjenester av deg fordi de trenger de tjenestene du leverer. Mm. Jeg skal fikse det som møtebooking, så har du mulighet til å selge en produkt. Ikke sant? Det tror jeg er helt avgjørende. Det er helt avgjørende, og det som vi snakker om, det er så langt fra korrupsjonen kan få blitt. Altså, mm. det er bare snakk om å være med og bidra til det beste for et idrettslag. Ja. Og så i stedet for at da boligpartner kjøper video fra noen andre, ja. Så kjøper de det fra deg. Ja. Dette er jo sånn generelt, for det har blitt mer og mer populært, og mange ønsker da å være type influensere nå i dag. Det har blitt en veldig sånn populært greie. Ja. Ja. Og jeg har jo pratet med noen som på en måte lurer litt på hva de skal gjøre for å være mer synlig. Og være liksom attraktive for sponsorer. Ja. Så men hva kan du gjøre for sponsoren? Ja. Nei, det har vi ikke tenkt på. Nei, ikke sant? Det må snus på huet, sånn som du gjør. Ja. Ellers så blir det jo ikke noe. Nei. Og det er klart at det er jo igjen apropos synlighet og oppmerksomhet, sosiale medier som jeg vet dere er kjempegode på. Altså det og kan du like eller ikke like, men det har kommet for å bli, ikke sant? Mm. Jeg bare ser når jeg jobber som dommerekspert for NordicBet nå, altså det er 13 000 følgere på Twitter, det er 5 000 på Facebook, det er en par tusen på Instagram, altså hold på å si Svein-Erik Edvardsen som har kranglet med arbeidsgiveren sin da, ja. Og kommet seg videre i livet heldigvis, hadde nesten 20 000, nå sitter ikke jeg og skryter av det, for 20 000 følger jeg ingenting i forhold til mange andre. Nei. Men det er klart at du når ut til ganske mye folk da. Du får ut budskapet ditt ganske klart og tydelig. Og jeg ser jo på deres også, dere har jo masse følgere nå, både på podcasten her og på sosiale medier, og det er klart at de selskapene som ikke skjønner verdien i det, mm. den kommer i hvert fall ikke til å lykkes. Den blir akterutseilt. Ja. Men det er jo det, som, det du legger ut på Twitter, eller det vi legger ut her, så fundamentet er jo at vi må tenke på hva kan jeg tilby, hva kan du tilby meg av informasjon på Twitteren din som gjør at jeg har en verdi. Ja. Men alle som får da en business Facebook-side tenker, dette er en plattform der jeg skal dundre på med reklame for å få deg til å kjøpe et eller annet. Ja, det funker ikke. Det er ikke sånn det funker. Nei. Du må være underholdende, ha humor, komme med informasjon, altså gi meg en grunn til å følge deg. Ja, ja. Ja. Og så kan du selge deg litt innimellom hvis du føler for det. Jo, selvfølgelig. Men hvis det bare blir sånn reklamespam hele tiden, altså, det gidder ikke folk. Det var sånn man drev med avisen, da. Ja. Det funker ikke. Nei. Men da hadde du, altså, den direkte reklamen du hadde avisen, greit nok, for da hadde du jo faktisk nyhetshistorier. De ga deg verdi først, ja. Da bladde du inn 3-4 papirblad, og så kom litt reklame. Ja. Og det er fair. Ja da. Det er jo, og det samme er hvor mye reklame kan du ha på en radiokanal før du skifter. Ja. Altså, du må ha noe musikk og innhold. Hvis det er bare reklame, så gidder du ikke. Da gidder ikke folk å høre ut. Neida, det er helt riktig, og det er klart at sosiale medier er kommet for å bli, og der må du på den ene siden være seriøs, på den andre siden by på deg selv, og på den tredje prøve å få reklamert litt for det du holder på med, og det er en hårfin balansegang det også. Jeg tenker at sosiale medier er jo julepakke ganger 10 ja. Til nettopp sånn som deg, og for så vidt meg. For utgangspunktet nå så er vi ikke så avhengige av media. Nei. Og dem, nå kan du faktisk ha din egen Twitter, ja da. Der du har 20 000 følgere, og, ja. Og dem som faktisk interesserer seg for deg, de hører budskapet ditt, ja da. Uten at noen andre sitter og redigerer den andre retningen. Ja. Nå kan du nå forferdelig mye mennesker selv, hvis du gidder å gjøre jobben. Ja, ja det gjør du, og den, spesielt da, den avtalen jeg har med NordicBet nå, jeg er dommerekspert, jeg poster jo den bloggen hver mandag der, og det har jo også kommenterer jeg liksom, Liverpool spiller mot Tottenham, var det straff eller var det ikke straff, og så går jeg ut med min mening der. Mm. Og det har vært veldig sånn, blitt veldig godt mottatt. Fordi at jeg har jo liksom ikke noe favorittlag, så jeg bare vurderer situasjonen, jeg. Ja. Men NordicBet, nå er jeg jækla dårlig på sport, da. Men det er en sånn tippeside av noe slag, er det det? Ja, NordicBet er et utenlands spillselskap som eies av Betsson. Så man har jo ikke lov til å holde på i Norge, for lenge Norsk Tipping har jo spillemonopolet.
Stemmer, god gamle Monopole. Yes, god gamle Monopole. Men NordicBet er veldig gode på fotball. Både når det gjelder breddefotball, toppfotball og nå dommer også da. Men folk spiller med penger der? Folk kan spille med penger der, men jeg har ikke noe med det å gjøre. Nei. Jeg skriver bare en faglig blogg, jeg utifra dommeravgjørelser. Og så publiserer jeg det som en vanlig blogg på NordicBets nettside. Ja. Så jeg har ingenting med spillselskap og spill og sånt, jeg har aldri spilt. Nei. Så jeg bare leverer faglige blogger, og så publiseres det under navnet NordicBet. Mm. Nå datter jeg tilbake til det gamle mafiatiet i USA. Hvis du er dommer og du tipper, er det noen uskrevne regler der, eller? Ja, som dommer så kan du tippe lotto. That's it. Vikinglotto da. Ja. Nei, men du kan jo selvfølgelig ikke drive og tippe på fotball når du dømmer. Det er helt uaktuelt. Ja. Er det klare regler oppe og vedtatt og skrevet? Ja, ja, ja. Det er etiske retningslinjer for alle fotballdommer, og det står i loven. Nei, det er helt sjansløst. Vi hadde jo noen spillere her som drev og spilte på egne kamper, og det var ikke noe særlig suksess. Det ble dårlig greier. Det ble dårlig greier. Ja. Vi var inne på gamle arbeidsgivere. Ja. Det er jo lett for å blæse litt rundt deg. Ja. Ja. Eksempel, altså... Du var innom noen av de arbeidsplassene du har tidligere, og du har jo vært i noen type idrettslag og sånne ting. Ja. Da er det litt fart da. Da skjer det litt. Ja, jeg har jo bare vært innom to idrettslag da. Ok. Og det ene er Storhamar, og det andre var Lørenskog. Ja. Og Storhamar var jo, som sagt, 10 millioner i gjeld. Mm. Og da Erik Kristians ringte meg og spurte om jeg ble dagleder, så sa jeg det første jeg må gjøre er å søke permisjon fra Manpower. Ja. For er det jo konkurs i morgen kanskje. Ja. Og det er sikkert mange Storhamar-supporter som hører på, så det man skal vite da, altså på den tida da, så var, altså vi er tilbake i 2012, da hadde Storhamar Dragons AS, som var driftsselskap for Eliteklubben den gangen, hadde altså en negativ egenkapital på 10 millioner kroner. Skyldte kreditorer, rett og slett? Ja, man skyldte penger, man skyldte 10 millioner kroner. Og samtidig så hadde man et sportslig produkt som var dårlig, og tappte blant annet 7-2 mot Rosenborg i Hamar Olamfi, ja. Foran 800 tilskuere. Så det var liksom rammene man jobbet under da. Mhm. Og det var også sånn at cola leverte ikke cola til kiosken før du hadde forhåndsbetalt. Ok, ja. Og bussen kom ikke før du hadde betalt bussreisa før bussen kom. Ja. Altså det var på det nivå da. Ja. Det er tungt å drive da. Ja, da er det tungt å drive. Og da kan du heller ikke drive det der. Altså det hadde ikke vært mulig å drive det uten å styre med jernhånd da. Nei. Det hadde vært helt umulig. Ja. Så jeg måtte alle kraner skrus igjen, og hadde det ikke vært for at... Erik Kristiansen, da var han styrleder i Storhamar, fikk et ansvarlig lån fra Hamar kommune på 3 millioner kroner. Så han sto ansvarlig for det? Nei, han sto i bresjen, og det var jo, kommunestyret som behandlet det til slutt. Ja. Men Storhamar fikk da 3 millioner kroner fra Hamar kommune i et ansvarlig lån. Ja. Og hadde ikke de 3 millioner, det var jo styrlederen Erik som fiksa de penger den gangen. Ja. Og så var jeg litt med i bakgrunnen, men det var Erik sitt verk og ikke mitt. Nei. Men Storhamar sendte jo da en søknad til Hamar kommune om å få et ansvarlig lån på 3 mil. Ja. Om å låne penger, rett og slett. Ja. Så hadde ikke Morten Aspeli, som var ordfører den gangen, stått i bresjen og sagt at det må vi sørge for at de får, så tror ikke jeg det hadde vært ishockey på Hamar Vest i dag. Det hadde vært helt krise. Det er en veldig stor bit av Hamars hjertet der. Da. Ja da, men likevel hadde ikke Morten Aspeli bladd opp 3 millioner der, så hadde vært borte. Så tror ikke jeg Storhamar hadde spilt i dag. Nei. Du hadde i hvert fall ikke klart å gjennomføre sesongen 12-13, fordi at du hadde ikke hatt penger til brus i kiosken, du hadde ikke hatt penger til billettsystem, du hadde ikke hatt penger til at noen skulle kjøre A-laget på bortekamper. Det var helt krise fra A2, og det er det ikke så mange som er klar over. Så Erik Kristiansen og Morten Aspeli, Erik som sendte søknaden, og ordføreren den gangen som stod i bresjen for at det skulle bli innvilget, uten de to, så hadde det ikke vært spilt ishockey i Olamfi i dag, det er jeg sikker på, eller CS-Olamfi. Hva ble det mest upopulære på i den fasen der? Nei, altså det som var, for å ta utfordringene først da, disse 3 millioner var på plass nesten før jeg kom, så det skal ikke jeg ha noe ære for i det hele tatt, men min viktigste jobb der var å få med 94 kreditorer på en frivillig gjeldsanering på en dividende på 25%. Altså enkelt forklart, hvis vi skyldte noen 100 000, så betalte vi 25. Okay. Er det OK eller er det ikke OK? Ja. Så jobben min var da å ringe rundt til 94 kreditorer og spørre om dette her. Og si deg at vi skylder deg penger, men du har to alternativer. Det ene er å slå oss konkurs. Mm. Det andre er at du får 25% av det vi skylder deg. Så det var min jobb. Og det var ikke bare å ringe rundt, jeg måtte reise rundt da. Ja. For halvparten av de man skyldte penger var jo sponsorer, ikke sant? Ja. Så det var jo helt galskap, dette her. Og da...
Etter den rundreisen så... Ble det krydret med noen ekstra plakater i hallen og mer sponsorer da for å få til å rulle? Eller? Nei, egentlig ikke. Fordi at man var jo avhengig av å selge det på nytt da. Ja, men fader hvordan klarte å krydre inn denne da? Nei, krydre og krydre. Jeg reiste i hvert fall rundt da og sa det at vi skylder så mye. Og... Alternativet er at det slår oss konkurs liksom. Ja, ja. Og så var det jo et argument da som var viktig, og kall det gjerne kynisk, men det var en klubb den gangen. Og det betyr at hvis klubben ble slått konkurs, så røyk yngres avdeling også. Ja. Og et av kravene fra både Norges ishockeyforbund, idrettsforbundet og Hamar kommune den gangen, var jo at vi måtte dele klubben i to. Ja. Så mine hovedoppgaver den gangen var å få til den gjeldsaneringen. Og de siste som sa ja var jo Skatt Øst. De skyldte jo dem 850 000 arbeidsgiveravgift. Bombe. Var jo ikke betalt arbeidsgiveravgift, ikke sant? Så det var jo skyldt 850 000 der. Og dem slo de ikke kunk? Dem slo de ikke kunk. Yes. Det var nok barnekortet som, for å si det sånn, hadde det bare vært elitelaget der, så hadde Skatt Øst bare... Det måtte være mange barnekort, og Skatt Øst kødder du ikke med, liksom. Nei, den også, er ganske harde. Ja, for det første skal du ikke kødde med Skatt Øst, men for det andre er at det skaper en presedens for dem. Hvis dem et, det vil si? Nei, altså hvis Skatt Øst sier til Storhamar, ok, det er greit, dere betaler bare 25% dere. Ja. Hva skulle du da svare de andre idrettslagene som har samme problem? Ja, eller meg. Eller deg. Ja. Så jeg vet ikke, hvordan, det høres nesten ut som jeg snakket med han sirkusdirektøren i Agora for å få det til, men vi fikk til det altså. Vi fikk med alle på en frivillig gjeldsanering, og da betalte vi 2,5 millioner og kvittet oss med 10. Heftig. Så uten med fare for å bli høy og mørk, så kan vi jo si såpass at hadde det ikke vært for Erik Kristiansen sin søknad til kommunestyret, og at kommunestyret med Morten Aspli som ordfører i spissen sørget for at det kom 3 millioner, og hadde ikke den gjeldsaneringen blitt vellykka, så hadde ikke Storhamar spilt i dag. Nei. Det er jeg rimelig sikker på. Måtte du ta en del andre upopulære avgjørelser underveis der? På ja, altså min tid i Storhamar var egentlig helt konfliktfri. Det er masse frivillighet og følelser og følelser for laget. Ja, men jeg skjønte, altså når det gjelder de frivillige da, altså uten frivilligheten så stopper norsk idrett. Ja. Og det er en sånn floskel, men det er helt fakta. Ja. Og i Storhamar så er det mange fantastiske frivillige. Vi var nesten 80 stykker den gangen. Og måten da man skal liksom behandle de frivillige på, det tror jeg er den vanskeligste balansegang som finnes i norsk idrett. Det er vanskeligere enn det med straffespark på kamp nå. Ja. Du må på en måte stille krav til de frivillige også, men du må ikke stille for strenge krav, for da gidder de ikke å være der. Nei, det sier seg selv. Du gidder ikke å bruke fritiden din på for kjeft, liksom. Nei. Men samtidig så må man jo forstå at det er noen retningslinjer og regler som gjelder her. Ja. Det er greit å ta en frivillig jobb, men her er liksom beskrivelsen på oppgavene, da. Ja. For eksempel. Ja. Og der gjorde jeg et skup da jeg ansatte Vibeke Holseth. Jeg ansatte hun i Storhamar, og hun fikk ansvaret for alt de frivillige. Ja. Og hun var mye bedre på den jobben enn meg. Ja, så bra. Så jeg tror nok de tilbakemeldingene som kom fra de frivillige den gangen i hvert fall var veldig positive, så Vibeke gjorde en fantastisk jobb der da. Mm. Så, men en i Storhamar, det var ansvarlig lån, det var gjeldsanering, og så ble det bråk på slutten da vi skulle splitte klubben. For jeg ledet den prosessen, og da gikk jo yngres avdeling litt sånn ut mot meg da. På det tidspunktet, fordi at i stedet for å snakke med meg, så sendte de ut pressemelding, så det kan vi diskutere om det var lurt, men de ønsket vel å skade meg da, uten at de lykkes med det. Mm. Men det som skjedde i hvert fall var jo når man skal dele en klubb i to. Ja, da skal du dele de voksne og unge holdt det på. Ja. Ja, altså fra å hete Storhamar IL Ishockey, ja, så skulle det hete Storhamar IL Ishockey Yngres og Storhamar IL Ishockey Elite. Mhm. Og da var det snakk om, da ble det to helt nye organisasjoner med to ulike orgnummer. Ja. Fordi da det smalt, så var det et rettssubjekt. Og da stilte alle krav at neste gang det smeller, så skal vi vite hvem som ansvarer her. Ja. Er det yngre, så lærer det lite, liksom. Ja. Og da, når vi skulle dele den klubben, så ble det masse rør rundt hvilke rettigheter skal ligge hvor, hvem skal betale for hva. For her hadde alt gått i samme høle, ikke sant? Ja. Mens nå skulle liksom alt splittes. Ja. Og da er det jo sånn det er når du har forhandlinger, at det kan bli litt høy temperatur. Og her var det også tre rettssubjekter. Det var et AS som driftet hallene, Storhamar Dragons AS. Og så ble det en yngres, og så ble det en elite, så ble det tre forskjellige juridiske enheter å holde orden på. Mm. Så var spørsmålet hvilke rettigheter skal være hvor, hvilke ansatte skal være hvor. Og da hadde jeg en del meninger som var ikke helt overens med
med yngre Stengangen og Stein Onsrud som var styreleder. Ja, nå, jeg kan jo som sagt ikke noe om det, men jeg ville tro at eliten har sikkert, det har sikkert drøppet litt på klokkera der, derifra da. Og hvis det er på en måte at, at den kranen blir skrudd igjen, så blir det jo surminner. Ja, og det som er den klassiske utfordringen der er jo at de største inntektene ligger jo hos elite. Mm. Den kommersielle virksomheten er jo stort sett der. Mm. Mens bruken av hallene og dugnaden ligger jo på bredde. Ja. Altså A-laget trener en halvannen time om dagen, mens yngre bruker jo begge de halve resten. Mm. Ja, og så trenger jo altså A-laget trenger jo også bredden da. Skal de ta, ja, ja. Så det er liksom sånn uten topp, ingen bredde, og uten bredde, ingen topp. Altså, ja. Det er helt avhengig av hverandre, ikke sant? Ja. Så da, det er ikke noe overraskende at det ble det, og jeg må jo si det at ja, hadde det vært en litt mindre profilert fyr enn meg egentlig som har sittet her, så tror jeg ikke det hadde blitt roet det seg fort, det altså. Mm. Det var en 2-3 sider i H, liksom, så det er bare det med at i forhold til hva vi er vant med. Ja. så det var egentlig bare det var mas rundt i Storhamar. Så var det ikke noe, det var helt lugnt frem til vi kom dit. Mhm. Og i Lørenskog så var det på ingen måte noe trøbbel. Det var bare at Lørenskog hadde 20 minuspoeng før jeg startet. Ja. Og hadde levert klubblisens, søkte han for sent en 2-3 år på rad. Og så klarte Ishockeyforbundet å ilegge Lørenskog 20 minuspoeng. Åh, så de fikk det bare som sånn bonus? Ja, de skulle begynne serien med minus 20, fordi de hadde brutt klubblisensreglementet da. Mm. Og det hadde de gjort også. Men det er klart at straffen sto jo ikke i stil til du har levert en søknad for seg tre ganger, liksom, så skal du straffe spillere da, med å begynne med 20 minuspoeng. Det er akkurat som å kjøre i 110-80, og så får du 21 år i fengsel. Liksom. Det stemmer jo ikke. Nei. Så ble det jo masse bråk rundt det, men da, på den tiden så dømte jeg fotball. Så jeg var jo ikke herfører på den casen. Det var jo styret som håndterte den saken når det gjaldt poengstraffsaken, eller poengtrekksaken til Lørenskog. Mm. Det var ikke Svein Erik Edvardsen, det var det styret som gjorde det. Fordi for det første så startet saken før jeg ble ansatt. Mm. Og for det andre så var det jævla dumt hvis jeg skulle drive og saksøke Hockeyforbundet mens jeg dømte i fotballforbundet. Mm. Så det var styret i Lørenskog som håndterte den saken. Så var jo jeg mega råd og sånn, men det var ikke jeg som ledet den prosessen. Men der gjorde du noe litt spreke ansettelser, gjorde du ikke? Jo, litt sånn som vi har snakket om, at man kanskje blir sånn forhåndsdømt. Jeg som innledde hele podden med at liksom, det er ingen som er likegyldig til meg, og det synes jeg er helt greit. Ja. Det må alle gjerne fortsette med. Det lever jeg godt med. Ja. Jeg har gjort det i 25 år og klarer 25 til. Ja. Det er bare fint. Men jeg ansatte Tom Nordli i Lørenskog. Og det var en merkelig opplevelse, fordi jeg hadde vel vært ansatt et kvarter selv, og så skulle vi ansette en markedsjef, og så lyste jeg ut den, og så var det søknadsfrist på 14 dager da. Så kom det en del søkere, og så hadde jeg noen intervjuer, og så fant jeg ut at jeg skal ansette Tom Nordli. Han var ikke fotballtrener da. Det er noen hissepropp, ikke sant? Ja, de som har sett den på TV og sett den har sparket i bøtte en gang i 2005, de synes vel at den er en hissepropp, men ja. Jeg kjente jo Tom fordi at jeg var dommer og han var trener. Jeg kjente jo ikke han på noen måte utover det. Nei. Så jeg kjente ikke mannen i det hele tatt. Men jeg møtte ganske sterk motstand intern til Lørenskog da jeg sa jeg skulle ansette Tom Nordli. Mm. Det var det mange som protesterte på. Og så var det en person som hadde litt makt i klubben som sa du kan ikke ansette han, han er jo helt gæren. Og så sa jeg at når snakket du med han sist? Da ble det helt stille, så sa jeg du har ikke snakket med han kanskje? Aldri snakket med han i livet ditt, men du sier at han er gæren, men du har aldri snakket med han altså. Nei. Nei, jeg måtte innrømme det da, men det er jo bare å se, det er jo bare å google og se, han er jo helt gæren. Mm. Og så sa jeg det at jeg har ikke tenkt å google folk, jeg. Nei. Jeg har tenkt å ansette den som har gjort det beste inntrykket på intervjurunden der, og det er han. Mm. Og da var det sånn, nei, det var store protester. Og da endte jo det med at jeg sa det at hvis noen skal blande seg bort i mine ansettelser, så er jeg feil mann her. Mm. Styret ansetter meg, jeg ansetter administrasjon. Mm. Men hvis dere ikke vil ha meg som dagleder, så er det greit. Mm. Da slutter vi nå. Mm. Men ikke begynne å diktere hvem jeg skal ansette, som skal jobbe for meg, sammen med meg. Mm. Dere ansetter dagleder, jeg ansetter resten. Og etter så sa jeg også det at jeg går ut her nå. Jeg går ut av det rommet nå i 10 minutter, når jeg kommer tilbake igjen. Så får dere enten si at jeg ikke skal jobbe her, eller så får dere si at jeg gjør som jeg vil med administrasjonen. Og da kom jeg igjen, så fikk jeg beskjed om at du har full tillit, du gjør som du vil, men det er ditt ansvar hvis det går til helvete. Mm. Så sa jeg, ingen problem, det kommer ikke til å gjøre. Så da ga jeg Tom Nordli en 6-månedersavtale. Han fakturerte og gjorde en fantastisk jobb i Lørenskog, og solgte veldig bra.
Og han sluttet etter et halvt år fordi at han hadde en klausul I sin avtale at han kunne gå på dagen hvis han fikk et fotballtilbud, og det fikk han da. Han fikk et tilbud som fotballtrener. Så da sluttet han. Så det der, det irriterer meg veldig at folk skal drive og forhåndsdømme folk. Jeg vet jeg blir det selv av mange. Og de som prater mest dritt, og de som forhåndsdømmer mest, de som aldri har snakket med meg. Og samme, for å ta, derfor det Tom Nohle-eksempelet veldig bra. For meg så var det sånn at når alle sa ikke ansett, han ikke ansett, så han skal jeg ansette. Altså. Han skal jeg ansette. Og for jeg tenkte som leder også, da, så han var mye flinkere enn meg på enkelte områder, også var jeg flinkere enn han på andre. Altså vi har jo forskjellige egenskaper. Men det klart at hvis du, ja, han en sterk person, og han gæren, så ja, vet du hva? Jeg oppfatter aldri noen som trussel. I en sånn sammenheng så oppfatter jeg det som en ressurs. Ja. Så etter min oppfatning, se på Petter Stordalen, han ansetter bare folk som flinkere enn seg ja. I ledende stillinger. Ja. Fordi han oppfatter det som ressurser I stedet for trusler. Ja. Og det alt for mange feige ledere som bare ansetter folk som ikke liksom kan utfordre deg selv. Og det en stor svakhet, synes jeg. Du en god leder, så må du tørre å ansette flinke folk rundt deg. Kanskje folk som flinkere enn deg. Og så må man ikke bedrive med den der forhåndsdømmingen. Altså, jeg har lest om han I avisa, altså han sikkert sånn. Og, altså, folk blir så påvirket av det mediebildet. Det helt sykt. Helt sykt. Akkurat som min egen konflikt med fotballforbundet, så var jeg helt idiot. Et halvt år. Alle synes jeg var den største tullingen, alle som aldri ga meg, og ja. Elden og saksøking, og du ødelegger omdømmet ditt, og du kommer til å ødelegge livet ditt, og du må gi deg. Og... Det hørte jeg hver dag. Og så gikk det da 14 måneder. Da var du helt konge. Da var det forlik og fotballforbundet hadde betalt. Da var du helt konge. Ingen var så sterk som meg I verden. Og, så liksom det helt syke mekanismer. Akkurat det samme som I 2009, hvor jeg var Norges dårligste dommer. Det var ikke så mange venner da som støttet meg. Altså min nærmeste rart til det, men liksom de du vet hvem og sånn. Ja. Men to år etterpå da, hvor det Norges beste dommer, så det 83 som spør om du kan få billet til køfinalen. Ja. Hvor var de 83 for to år siden? Hvor de da kanskje burde ha ringt og spurt hvordan det står til? Så liksom, man skal... Men det en sånn veldig menneskelig ting. Det altså... Jeg tror folk finner en forferdelig trygghet I å vite hvor de har folk igjen. Og hvis de litt usikre, og de må tenke, nei, du en drittsekk, så det... Altså, jeg tror det en jævlig menneskelig ting. Og rett og slett bare å dømme folk. Han skal passe seg selv egentlig på dagbasis, at den ikke havner I den der... For jeg vet nå at garantert kan det være folk som sitter og hører på podcasten, eller kanskje velger å ikke høre den. Så jeg kan da fader ikke dra inn den der tullingen der, liksom. Han en kranglebis uten like. Ja. Men jeg vet, hadde de søttet I rommet her sammen med meg og deg nå, ja. Så hadde de søttet at man akkurat samme inntrykk av deg som jeg sitter nå. Og det en alene positivt. Ja, det hyggelig å høre. Og det klart at, men igjen da, det blir jo sånn på små steder, men det som I hvert fall irriterer meg at man liksom skal prøve å ødelegge for noen. Altså, jeg kommer meg videre I livet. Jeg har det jo bedre nå jeg, med mine oppdrag, enn jeg hadde jobbet I fotballforbundet. Jeg tjener mer også, så jeg har ikke noe med det å gjøre. Men poenget at folk som, la oss si da, at hvis jeg som en leder da, skal jeg ansette han, eller skal jeg ansette henne? Ja. Og hvis jeg da ringer noen, fordi at verden funker jo ikke sånn at du ringer offisielle referanser lenger. Nei. Det ingen nei. Som setter opp nei. Dårlige referanser på CV'en sin. Nei. Så du ringer jo de som ikke står der. Det jo sånn jobbmarkedet funker. Og hvis det da noen da som sier, nei, hun helt gæren, hun kan du kan sette, hun gjør sånn og sånn og sånn. Og så det faktisk ikke sant, det som blir sagt til meg. Så kan det ende med I verste fall, at jeg velger en annen til den jobben enn hun som egentlig burde ha fått den, på grunn av falske påstander. Og det ikke fair, altså. Og det, jeg tror vi aldri kommer det til livs. Men man må I hvert fall ikke snakke negativt om folk, fordi at man har en eller annen agenda, eller man har hørt, eller man tror. Man må I hvert fall være veldig sikker. Når folk ringer meg og spør om har du en referanse på han eller han, så sier jeg, akkurat det jeg mener, både positivt og negativt. Men jeg sier jo ikke noe som ikke sant. Nei. Og det mange som gjør. Det missunnelse, det sjalusi. Det en stor sykdom, altså. Ja, så blir det sånn der, hvis vi sitter og river skit nå da, etterpå skrur av mikrofonen og sitter og skraver det, så det jo en litt sånn norsk greie, og der jeg absolutt en premiesynder selv, at den kan, I en sånn fleipete tone da, prate ned folk litt. Eller flirer litt av et eller annet, så sitter vi og flirer litt. Men det går en grense der for å rett og slett å drive med negativ markedsføring. Og da tenker jeg egentlig som hvis jeg på en måte, hvis jeg skulle hatt et eller annet veldig personlig mot deg,
så får jeg Guds skyld holde kjeft hvis jeg ikke har sagt det til deg. Ja. Jeg kan liksom, jeg kommer og si at du Svein-Erik, dette her mener jeg om deg. Det kommer jeg også til å si hvis noen spør meg en referanse på deg. Da hadde jeg svart, det har jeg full respekt for, og det er jeg veldig glad for å sa det til meg først. Ja. Og der er det fair. Det er veldig fair. Ellers så kan du ikke si det egentlig. Nei, og derfor jeg sa det innledningsvis. Mm. Du må snakke til og ikke om, ja. I hvert fall før du snakker om. Ja. Altså, man kan, men det som også, det dessverre mange som opptrer så jævlig illoyalt, som liksom, og det har jeg gjennomskuet av mange, ja. Liksom hvor jeg snakker med en person, så står han og slikker meg på etter ryggen. Ja, ja, ja. Og så når han snakker med neste person, han Edvard, han er en jævla idiot liksom. Ja, cool. Okay. Så liksom, det er liksom det verste. Mm. Jeg vil gjerne at folk kommer til meg og sier hva man synes, jeg. Det er jeg full respekt for. Ja, da gir det mulighet til å svare tilbake, så det kanskje for stort sett ved konflikter, så er det jo manko på kommunikasjon, at vi har misforstått, altså hvis ikke du er liksom Adolf Hitler, da, ja, bare tvert gjennom vond. Ja, ja. Men det er jo en utfordring nå på sosiale medier, kanskje blitt litt bedre de siste årene der, synes jeg, men ikke minst i nyhetsbildet, ja. Der det sitter journalister og skriver en veldig spisset artikkel, ja. Og så er det det vi legger til grunnene, for da har vi egentlig bare fått dårlig kommunikasjon, jeg har ikke fått begge sidene av saken. Nei, og det der skal man vokte seg vel for, og det er jo en del nettroll ut og går, mm. Og jeg har gjort det to ganger i hele mitt liv, jeg burde ha gjort det mer kanskje, eller kanskje ikke burde gjort det helt tatt, jeg delte meninger om det, men... Å være nettroll? Nei, nettroll har jeg aldri vært, nei. Men jeg har blitt utsatt for nettroll. Ja, ja. Det er mange som skriver dritt om meg på sosiale medier, og jeg bryr meg ikke om det. Nei. De verste bare blokkerer jeg. Mm. Og jeg kan liksom ikke ha fokus på det, og jeg følger jo med, og når de som... Når liksom de største kritikere mister jobber og går konkurs og sånn, så ja, da tenker jeg mitt uten å varslere med det. Men det er klart at når jeg ser... Ja, det var spesielt to personer som jeg så skrev jævla mye dritt om meg. Jeg fikk mange tips om det. Mm. Jeg leser alle disse kommentarfeltene i HA, VG og sånn, dem leser jeg aldri. Ja. Men så tenkte jeg at nei, det var noen som syntes det var så ille en par stykker hadde skrivet da. Så gikk jeg inn og leste det. Så gikk jeg inn på Facebook-profilen til disse to gutta. Så tok jeg profilbildene deres. Mm. Så tenkte jeg, skal jeg oute disse her nå? Skal jeg smelle ut dette til 20 000 og vise hvem disse nettrollene er? Ja. Og jeg gjorde det. Men det gikk jo noen sekunder før det ble ramaskrik, ikke sant? Ja, politiammelse og alt da. Nei da. Jeg bare skrev at denne personen her er, og så skrev jeg navnet til vedkommende. Ja. Og så skrev jeg at han hadde skrevet dritt om meg i 3 år, jeg aldri hadde hilst på han. Ja. Her er noe den har skrevet, skjermbilder. Ja. Ja. Nei, så dette endte jo med, det var en i området her, og så var det en i Oslo-området, så er det 2 stykker jeg har tatt. Begge to snakker jeg med nå. Så bra. Begge to må jeg møte og ta en øl sammen med. Ja, så kult. Så dette løste jeg på en veldig, veldig god måte. Og ja. De hadde for så vidt gode forklaringer på hvorfor de gjorde det som de gjorde. Ja, folk har sin regel. Men de beklagde, og det var litt gjennomtenkt, og jeg kjenner ikke deg, det var urettferdig. Men det er klart at det der spørsmålet om fortjener folk som fortjener nettroll og outes, er egentlig spørsmålet. Egentlig bør du bare blokkere det. Ja, jeg tror det. Enten så burde du må nok bare blokkere det, fordi at det kan få så store konsekvenser for de som blir outa. Ja. Altså det blir jo gapestokk. Ja, men samtidig så er det liksom, de har jo lagt hugget på stammen nå, da. Ja. Altså, men hvorfor er det sånn der, det er greit at jeg skriver meninger med om deg, for du er en offentlig person, da må du bare forvente at jeg kan ha meninger om deg. Men hvis du tar igjen, da er jeg idiot. Da er du bølla, for du er offentlig også. Ja, også. Da har jeg ingen hemninger, og jeg er slem, og han kan jo ta livet sitt, han stakkaren der også. Ja, ikke sant? Det blir ikke riktig del. Nei, det gjør ikke det. Så det der er et vanskelig, vanskelig tema. Jeg har jo sett det på noen kommentarer vi har fått på noen podder eller et eller annet. Altså, ja. Noen har vi fått litt i inboxen sånn at jeg er helt sprengt i huset og kan prate med en sånn person eller litt. Ja, ja. Og så tenker jeg, men nå er det demokrati. Får du sikkert 50% hyllest i morgen og 50% slakt. Ja, men så samtidig så tenker jeg liksom hele greia med sosiale medier og sånn, at det er åpent for alle, og alle skal få muligheten til å få ordet. Ja. Og da skal ikke jeg ta på meg en rolle der jeg skal dømme om ordet ditt skal få lov til å være med eller ikke. Nei. Så er du åpen, eller så er du ikke åpen. Og nå bor vi liksom ikke i kommunistisk land da. Nei, altså. Og da kan du ikke drive og redigere det. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes ikke det skal være noen redigering. Jeg har alltid vært åpen og ærlig, og på godt og vondt. Ja. Og derfor så blir du elsket hatt av også. Ja, ja. Hvis du hadde vært stille i fjøs og ikke sagt noen ting, og ikke ment noe, så hadde jo ingen ment noe særlig. Men igjen så er det klart at det er helt riktig det du sier, at altså, hvis du skriver dritt om meg
over lang periode da. Ja. Altså ikke hvis jeg gir et feil rødt kort og du har forbanna dagen etter. Ja, ja, ja. Men hvis du har holdt på I en par år og skriver dritt om meg da. Du må skille person og sak. Ja. Ja. Hvis du bare dritt I to år liksom, og du aldri har snakket med meg, ja. Og så går jeg inn på Facebook og tar profilbildet, så skriver jeg, se her August Nord, han ja. Har, dette han, ja. Han har skrivet dritt om meg I tre år, sånn ser han ut. Ja. Så liksom spørsmålet, jeg slem da? Får du som fortjent? Burde jeg bare ignorert det? Utgangspunktet så det noe at den ikke skal forsmå seg med å gidde å bry seg. Ja. For mest sannsynlig, hvis jeg den nettrollen, da, ja. Så alle som leser det jeg skriver, vet bare at det en surmaga gjøk ja. Som kaster meg på hele tiden og frotser I det. Men det store spørsmålet jo, hva det I meg og deg, for vi alle har det I oss, hva det I oss som gjør at det så lett å hate? Nei, det Det må være et menneskelig rart. Ja, veldig rart. Og så tror jeg mye forutinntatthet og hvordan du oppfatter offentlige personer I media. Og så jeg bare se på, det jo mange personer I media som liksom ikke alltid fremstår, altså det blir ikke tegnet et bilde som riktig da. Ja. Og når du da blir kjent med dem og snakker med dem liksom, så det jo jævlig ordentlig. Ja, merkelig ut. Jeg har mange eksempler på det, og jeg også ser jo folk hjemme og tenker, herregud, han der må jo være helt nesnødd. Ja. Men når du da snakker med en, ja. Og blir kjent med en, så jo bildet som tegnet han helt feil. Ja. Nei, jeg hadde en sånn lekepodd med eldste datteren min, ja. Og så pratet forhold til med mobbing og sånne ting. Ja. Og så hvordan hun var på skolen og sånne ting. Men det ganske sånn chill, det ikke så veldig dramatisk. Og så sier jeg, men hva liksom, hvis noen sier sånn og sånt til deg da? Nei, jeg tenkte egentlig ikke så mye over det, for det... Vi visste jo egentlig at det var bare det de egentlig følte om seg selv. Da. Ja. Så de prøvde å putte over på andre, så var det bare at de ikke hadde det så godt selv. Ja, ikke sant. Så skulle de prøve liksom å heve seg litt, så brydde de seg egentlig ikke noe særlig om det. Nei. Og det veldig, veldig mye sant I det. Ja. Ja, det veldig mye sant. Og det der med mobbing og sånn også. Det det er hvis det nettroll. Hvis, ja, hvis jeg skriver konstant, uansett hvordan du holder den flaske eller hva du gjør, ja. Så skal jeg være på det. Det jo god og gamle mobbing. Ja, ja det det. Og det ikke, det det ingen som fortjener. Også. Men da kommer man inn på det. Ja, men du tåler det jo liksom. Hvem vet det? Nei, det ingen som vet det. Nei. Men de har et inntrykk av at liksom, ja, inntrykk. Offentlige ja. Personer, da, ja. De tåler dette. Altså her kan vi kjøre på liksom. Ja. Men hvis du da, nei, men han ikke offentlig, han fortjener jo ikke det. Altså, den der balansegangen der veldig vanskelig. Mm. Jeg bryr meg ikke om hva folk skriver om meg I et kommentarfelt. Nei, men det ligger jo litt, også, du jo spistunga selv, og du jo ikke redd for å si meningen din. Og da vil du få litt ekstreme ytre tilbake. At, selvfølgelig. Sant? Og det det som deilig med diskusjon nå, for da får du kanskje noen ytre, og så det noen sannheter I begge. Ja, ja. Og så kan den møtes et eller annet, som du ser I tilfellet der da. Ja da. Når du tok tyren ved hornet, så blir det pilskompiser av det stedet. Ja da, men liksom du kan ikke gjøre det hver gang. Jeg har gjort Nei. Det to ganger på ja. 40 år nå. Ja, og jeg har ikke tenkt å drive med dette hver dag, men det klart at hvis det noen som virkelig holder på, Men så det jo noe som mye verre enn å skrive at Edvardsen dårlig idiot. Det jo, vi har jo vært igjennom en sånn MeToo-sak nå. Ja, ja, ja. Og det klart at... Meg også. Ja, meg også. Og det klart at skal de som har drivet med ting man ikke burde, da, skal de I gapestokken? Skal de ikke? Fortjener dem å bli hengt ut. Her grisen. Problemet at hvis du spør meg det, så mener jeg nei, men hadde de forbrøt seg på noen av mine nære, ja. Så hadde jeg ment at de skulle ut I stokken. Og, ja. Så, det vanskelig. Ja, det ikke noe svar jeg også, men lys av diskusjonen. Så. Nei, det vanskelig. Og så det jo menneskelig, så feilbedømming. Det som så jævla skummelt med dødsstraff. Ja. Og så har du gjort en feil dom der. Ja, ja. Du får ikke rettet inn at den, og det kan du kanskje ikke gjøre med et omdømme noen hel. Nei, du gjør ikke det også. Så nei, det ikke lett. Nei, det ikke godt å si. Men vi må begynne å runde her. Du skal videre også. Men det skal jeg, vet du. Du driver med noe helt annet I dag enn å spille fotball. Det gjør jeg. Eller spilte ikke dømme da. Ja. Nei, jeg driver et eget enkeltpersonsforetak. Det lanseres ny nettside daglig I morgen faktisk. Oi, oi. Agnito med Peter Blakstad har virkelig levert. Blakstad har levert varer. Det en sånn perfeksjonist. Ja, Blakstad helt syk, han nei da, det sier jeg med positivt. Jo, jeg mener det på positivt. Ja, da. Nei, han jo, jeg kjenner jo ingen som bedre enn han når det gjelder den type tjenester han leverer. Peter en veldig god venn av meg, og han en fantastisk fyr, og det bare å glede seg til nettsiden referee.no blir lansert I løpet av kort tid, det Blakstad sitt verk. Jeg kan ingenting om det, men han han en fantastisk fyr også. Og jeg har kjent han I mange år, og
Nei, han der som du sier, han en perfektionist da. Det ikke noe sånn venstrehåndsarbeid. Nå har han brekt armen en par ganger for å skru på skitur, som jeg sa til, må ikke gå på ski, det livsfarlig. Dropp det. Og se på hudfargen min, må ligge med babyolje I Tyrkia I stedet. Mye vi bedre. Nei da. Men referi.no, hva driver du med? Nei, jeg har tre oppdrag I dag. Det ene styreleder og partner I artist og event. Ja. Det et eventselskap, Norges ledende med innhold til eventmarkedet. Vi har høysesong nå I desember, hvor det julebord. Og ved høysesong på sommeren og sommerfester, og så går motoren også året for øvrig. Det vil si at det da folk som kommer ut og gjør det artig for andre? Det riktig. Så hvis dere ønsker, når du skal ha julebord for eksempel, så kan du bukke Kristian Valen hos meg. Ja, eller Øyvind Blunk. Eller Vaselina Billopøggers. Tøft. Det mange. Så inne på artistøvent.no så ser man alle profilene, så det liksom en jobb jeg har. Det andre at jeg har kjent min gode venn Jan Kjetil Smørdal hos Circus Agora. Han har jo kjent sin jeg var 8 år. Ok. Og så jeg gjør alle kontraktsforhandlinger og alt det formelle da, og det administrative oppgavene for Circus Agora gjør jeg. Ok. Så fakturerer jeg han litt, og så jeg dommerekspert hos NordicBet som Eisa Betsson, så fakturerer jeg dem. Så jeg har tre oppdrag. Det ene artistøvent, det andre NordicBet, og det tredje Circus Agora. Og så kommer det nok forhåpentligvis et oppdrag til, som har med en straffekalkulator å gjøre. Spennende prosjekt. Spennende prosjekt, så det kan vi snakke om en annen gang. Og så I tillegg så bistår jeg en del privatpersoner faktisk. Oh, ja. Når det gjelder både jobbsøkeprosesser, forberedelse før man skal opp et intervju, Aha. og ikke minst da tvister med sin arbeidsgiver. Nei, nå... Der har jeg lært veldig mye. Du, hvorfor begynte vi ikke der? For da hadde vi hatt en podd. Ja, vi hadde hatt en podd. Nei, det får vi ta senere en gang, for dette jo spennende. Ja, nei, så jeg var faktisk I Stavanger for 2 uker siden, og bistod en jente som hadde blitt behandlet dårlig av arbeidsgiveren sin. Ja. Og der gikk vi ut med en sluttavtale til henne som hun var happy med. Kult. Så, og ellers sånn type jeg skal inn og møter med noen store selskaper etter annet, så kan du også være med en sånn bidragstitel på en måte hvordan bør jeg legge frem saken min og, eller, og sånn. Ja, det kan jeg, jeg har I hvert fall det egentlig rådgiverfunksjon for privatpersoner og selskaper da ja. Og det har jeg ikke børstet støv av nå det liksom fra 2020, jeg skal prøve å bevege meg inn der også, I tillegg til hvor fagfeltet ditt som rådgiver, hvor det du føler hvor kan du bidra best hen da? Nei, det er rett og slett inn I idretten egentlig ja. Jeg har jo jobbet I idrett I 20 år, så det liksom hvis det skal settes opp en avtale eller med en eliteklubb og en breddeklubb hvis det skal lages noen stillingsinstrukser til de frivillige Mm. Hvis det skal lages noen standardavtale når det gjelder sponsorer, et forslag til en B2B-presentasjon. Det er liksom hovedfagfeltet. Også, det sier helt konge at du har vært I så mye konflikter. Kan alt. Jeg vet hva du ikke må gjøre. Det jo helt konge. Må stoppe før du havner der. Det må være lov å lære til andre. Ja, det må det. Helt konge. Må ikke gjøre samme konflikten jeg har gjort. Eller altså, kanskje du bør gjøre det. Ja, det har jo gått bra da. Det har gått jævlig bra. Men du kommer ikke til å være med på forretning eller businessmarkedet på en måte I forhold med strategi med nye kunder, nei, investorer? Ikke nei, ikke, nei, du ikke der? Nei, jeg klarer meg veldig bra med kontoret på Sagene I Artist og Event, ja. Dommerekspert for NordicBet og Circus Agora. De tre mer enn nok å gjøre med de tre. Ja. Men det klart at å hjelpe noen privatpersoner som sliter med arbeidsgiveren sin som en rådgiver før en advokat må på banen eventuelt. Ja. Det synes jeg ordentlig. Og når det gjelder, det flere idretts, faktisk en håndballklubb I Buskerud, ja. Som har tatt kontakt med meg, og lurte på om jeg hadde noen standardmaler til både kontrakter med spillere og med samarbeidspartnere. Så bra. Det har jeg, vet du. Det har du. Det har du prøvd før. Det har jeg. Konge, da må du lykke til videre I julestria. Mange artister det du hadde I stallen? Ja, det noen 80. Jeg har ikke tall engang. Det så mange. Så man det var mye digre navn. Ja, mange store navn. Ja. Kristian Valen jo på turné nå, og kjøres I show Åsted Valen, Øyvind Blunk på juleturné, Nils Ingar Oddne, en av de beste stand-up-komikere. Nei, det mange. Vi har både foredragsholdere og musikalske artister, stand-up-komikere og show, og ja, vi har alt. Så jeg skjønte det var... I Brumunddalen også det jo julestemning. Ja, nå begynner det å døtte ned litt snø og greier også. Det var litt kaldt nå. Det god venninne av meg, Hanne Therese Næring, sa var på fylla I Brumunddalen for et par uker siden, men jeg tørte ikke å dra dit, jeg holdt meg I Hamar. Gammel vane. Gammel vane. Ja. Tusen takk for at du tok deg tid, sette pris. Tusen takk for at jeg fikk komme. Lykke til videre. Takk.